Vad sa du? Jag älskar dessa mikrofoner. Ja. SM7B. Varför Andreas då köpa det? Ja, men jag har ju sån hemma. Jag har ju bara det? Ja, jag har lagt lite studio hemma bara med liksom mic preamp och liksom goda saker bara för att kunna recorda lite shit hemma då. Jag gjorde det under corona. Och jag gjorde det. Ja, ja, för då var det så jävla mycket grejer. Sen så då kunde jag voice lite hemifrån, kunde också, inte minst att alla videomöten och allt möjligt. Ja. Att du kan vara där med lite crisp ljud. Du har den micken här på video, på Zoom-möten. 100%. Helvete. Ja, ja, för det då poppar lite igenom. Fan, visste ikke att du var lydnörd också. Jo, jo, men jeg er glad i god lyd, ass. Er du det? Ja. Så for denne mikken her, så det var nesten utsåkt når jeg begynte på sånn... Jeg følte når jeg begynte på podcast i 2019, det var samtidig med dere. Ja. Så var det sånn at jeg følte sånn, åh, jeg så sent ute. Ja. Jeg kan tenke det. At man trodde man var sent ute. Mm. Da var mikken her, liksom, det var nesten utsåkt overalt. Ja, ja. Jeg tenkte sånn, åh, det utsåkt, og bare glem det, liksom. Ja. Det, nei, det er tegnet. Jeg får ikke mikrofoner å spille inn på en gang, det er bare drit i hele greiene. Da gir du opp. Ja, det er bare drit i hele greiene, vet du hva? Men så, ja, men det, hvordan setter du opp mikrofonen? For jeg har jo sånn der, den er ganske tørst den her da. Den er først den der preampen der, ja. Og så er det preamp igjen inni den. Ja, så. To stykker, dobbelt preamp. Jeg synes ikke det ble nok juice når du liksom puttet det inn i den, så ble det litt sånn fise til lyd, og så jeg på nettet i noen ordentlige hardcore-forumer, sånn Gear Sluts-forum. Gear Sluts, ja. Og den her booster noe helt jævlig da. Aldri hørt det, men det ser ut som noe sånn... Loud. Cloud Lifter. Ja, Cloud Lifter. Cloud Lifter. Det ble mye bedre. Jeg er jo litt sånn døvhørt, så jeg bare skrur meg selv opp. Åja, det er han eiendomsmegleren i går, etter som hadde han gammel DJ, så han har sikkert skrudd litt ned. Ja. Ja, så lukta litt faktisk som vi kom inn her. I går hadde jeg, for dere som hører på, så jeg vet ikke hvilke rekkefølge episoden jeg kommer på, men det var jo Dag Rune Kristiansen var her i går og drakk i kjent stil to vinflasker før han selv rundet podcasten. Ja, det var som å komme inn i et sånt kollektiv. Den lukten av å komme inn på kollektivet søndag, det var lukten som var i studio nå. Det var det. Litt, ja. Jeg får si, off, det lukta sur vin. Det var en dårlig første inntrykk. Første gang Stian er her, så ja, sånn, skal jeg være proft. Og... Men for meg, jeg opplevde nostalgi. Jeg. Ja, nostalgi til en enklere tid. Ja, ja. Det er sant det. Og så med eiendomsmøgle parfymer på toppen der også. Nydelig. Ja, det lå en sånn eim av en slags shampoo. Paul-parfymer, et eller annet. Jeg husker at vi lagde en radiosending en gang, du, jeg og Anders McCauley, og da drev vi og kranglet om parfyme, husker du det? Stemmer det. Husker du det? Ja, om det var mandig. Det var ja. Det som var greit. Parfyme, er det macho, liksom? Ja. Ja, bruker, altså, jeg har fortsatt ikke... Jeg er liksom bold. Jeg begynner å bli... Nå er jeg over 40. Ja. Er det tiden inne for liksom, å begynne å bruke parfyme, liksom? Ja, du bruker ikke. Nei. Nei, du er bare... Liksom, jeg bruker ikke deodorant, eller? Nei. Hvorfor det? Jeg henger for mye med Pimp Lotion her. Det ok, men så det er bare en sånn statement? Det lukter faktisk ikke svett lenger. Det er rart å si det. Om det er treninga, biffen, jeg vet ikke. Ja, nå er det. Det er veldig merkelig. Hvis det lukter svett av meg nå, så... Vet du hva? Du er sikker på at det ikke bare du som ikke lukter den lenger, for du blir desensitivert på din egen drittlukt. Det er godt mulig. Ja. Det er godt mulig å sitte for lenge i drittlukt. Altså. Ja, det kan godt være. Ja, det er et godt poeng. Men jeg kan merke min egen svettlukt, og den kommer av når jeg skal lage selfie-videoer av meg selv. Da begynner du å svete. Det er det jævligste. Men hvorfor det? Jeg hater. Altså, det er ikke generasjonen som er vant med å holde mobilen og så snakke. Jeg har styrt unna det. Jeg greide å styre unna det i alle år i NRK. Halla, folkens. Wolfgang sjekker inn her på en lørdag. Men du håndterer det ganske godt, for du liker det veldig. Ja, men mitt medie har jo vært kamera i 15 år. Ja. Og Spotify ringte meg sånn, skal du være med? Så, jeg må spille på lag med Spotify. Så sånn, kan ikke du være med på sånn psykisk helsekampanje? Så, ja. Jo, det kan jeg være med på. Bare film deg selv. Så bare film deg selv i 5 sekunder, sier jeg til Wolfgang. Jeg bare sånn, åh, da kjente jeg under at jeg kan komme en gang. Og så må jeg være ekte også. Må jeg være ekte person? Jeg må være ekte, ja. Og så må du være litt sånn laid back. Mm. Sånn at du er ikke så veldig brydd med å spille denne videoen her. Det er egentlig som gjør at du blir mindre autentisk enn sånn, bare vær deg selv. Hæ? Men hvem er jeg da? Jeg vet ikke faen deg. Gi meg mer regi. Ja, men det er helt liksom, jeg skal spille, hvem er jeg? Jeg ikke gjør meg til. Jeg føler meg kanskje litt sånn her da. Nå er jeg gjør meg ikke til. Nei. Men når selfien kommer opp, da jeg skal kikke inn der. Yo, yo. Det er da får jeg underhavsvettet, og det lukter så sinnssykt. Altså, det er folk vekk heller. Nei. Det sånn, står gnukker i dusjen. Fryktsvette. Ekte frykt. Det der sånn, hva heter det der tre, sånn freeze... Det er fight or flight, den der. Fight or flight. Ja, ja. Fight, flight or freeze, da. Ja. Og du går på fjerde, så er det bare svett. Ja, ja. Fight, flight, freeze, or perspirate. Jeg hadde jo en sånn fight or flight moment ute på Formberg. Vi snakket litt om Formberg før vi gikk på, og da var det sånn, jeg tror jo liksom at jeg skal greie å håndtere
angrep ja. Godt. Ja. Fordi jeg en tøff mann. Mm. Jeg trener og jeg forberedt. Ja. Så skal jeg jogge forbi noen jævla gjest da, som lå som koset seg ute med noen unger og sånt. Og det stien ganske trange da. Så jogger jeg mot noen, så bare sånn, faen, dette her blir en counter, liksom. Nå er det bare å stå og sette seg. Hvite knoker. Å, fy faen, så tenkte jeg sånn, okay, så kikker han på meg da, han bossen i gjengen der, og så kikker jeg på han, og så bare jogger jeg litt saktere, prøver å gå litt ut i sivet, litt på siden, og han ut i fullt vingespenn, mm-hmm. sant, og begynner bare sånn der. Ja, og jeg skal ikke snu, jeg skal forbi, ikke sant? Og så angriper han da. Og da kommer min fight or flight respons, at det der trekker albuen opp til brystet, og så gjør jeg sånn, og den gåsen blir så redd av det skriket at den stikker. Ja. For du går for det helt motsatt av det han gjorde. Han brett vingespenn. Mm. Du trekker alt inn for å beskytte indre organer. Skriker høyt. Så nå kjenner jeg drypper bittelitt underlandsvett. Ja, jeg kjenner det. Så jeg kjenner han blander seg med den Sean Paul Pohom-lukten her. Mm. Og, hvilket hvitvin var det dere drakk? Du, jeg fant noe kjøleskapet her som heter en Chardonnay. En Chardonnay. Mens han dro på med noe ordentlig rødvin italiener, kalt han det. Ja. Du kan være så nøy på det. Det var ikke noe sommelier. Nei, det var sånn, var noen italiener og bare ga meg en vinopptrekker i gave her og koste seg. Ja. Så hadde jo... Popper italiener, ja. Henrik Fladseth var også, og drakk her noe jævlig mye alkohol. Han er tørst, altså. Ja. Han tømte jo hele akkevitten min der borte. Jeg unntaket som kommer her med kombucha i hånd. Ja, ja. Er det de fleste kommer og er murings, kommer med en sekspakke i hånd og er klar for full fest. Alle her har vært og drukket det siste, bortsett fra Stian. Han kom på dagtid. Det er noe alle barnavitser går ned. Men jeg var på podcasten til han, Oskar Westerlin. Ja. Og der var, skjønte jo jeg at dere er vant til å fyre som faen. Og dere, de var nesten så ukomfortabel med at jeg var der og ikke drakk. Nei. Så nå føler jeg at nå må jeg begynne å drikke igjen. Liksom. Det er et press. Jeg kom dit for å drikke med Oskar og din. Jeg synes det var så gøy. Så, hvor er aldersforskjell? Er du 87 år gang? Nei, jeg er jo 90. Du er 90? Mm. Jeg glemmer at du er ung og lovende. Ja. Herregud. 98 år yngre enn meg. 98 år yngre enn deg. 98 år yngre enn meg. Helvete. Så du er 32, du da. Ja, stemmer. Så når jeg satt der og drakk jo Oscar og han der, han har fittetryen, og husker han snorre. Ja. de er jo 20 år, begge to, tror jeg. Ja. Og jeg synes det er så fett å prate med altså jeg kom til den alderen at jeg blir sånn gammel og synes det er gøy å prate med 20-åringer. Ja, men det er jo altså, det er noe i deg som, så igjen da, jeg er jo ikke en gammel fyr, men jeg føler jeg på en måte har levd 15 liv på den tiden jeg har gjort det. Så jeg jo kan føle på denne akkurat som jeg skulle ønske at jeg var der igjen, på en måte. Denne, for det er så fucking bekymringsløst, da. Ja. Det er... Du hører hvordan de prater. Ja, det er sånn at jeg må stå opp litt tidligere, jeg må stå opp klokken 10:30, og liksom labber ut i stuen der, og merker noen TikTok, så tar seg en pils. Det var sånn, fy faen, for et deilig liv. Ja, fy faen. Og så klager de på sånne ting, sånn at de har ikke tid til det. Ja. Hva er det dere ikke har tid til? Så, jeg har tre jobber og to kids og en kone. Og sånn, da har du veldig lite tid til ting. Mm. Da må du drite raskt. Ja. Da lærer du deg å drite på 1,5 minutter. Men det er utrolig, sånn der, og det er sånn på jobben på NRK, så 20-åringer liksom, kunne du klage og stresse over ting over livet. Mm. Og bare sånn, ok, du har ikke begynt på den ultimate stressprøven i livet ditt nå. Nei, men heldigvis da. Det er jo heldigvis at det er sånn. At man klarer ikke å se på en måte noe annet enn hva man holder på med selv. Ja. Rett og slett, så jeg husker jo selv, når du er 15 år, helvete så stress livet, skole, og holder fotballtrening, og skal henge med, herregud for det kjør. De gutta som har nailet deg, det er jo de Donkey Boy-gutta. Ja. Kato og Kent og sånt, så de har jo faen meg et mansion, en villa ute i Drammen der. Ja, ute i Mjøndalen. Ja, Mjøndalen er det. Ja. Er ikke i Drammen da? Er det? Jeg kan godt være. Jeg bare heiver ut her. Nå får du hele gjengen på nakkene. De har jo gamingkjeller, hvor de også driver og miner noe Ethereum på kveldstid. Ja, og så er de unger og fullt kjører, som har laget musikk til Dagny og Ylvis. Og... Ja, men de har gjort det der som jeg håper på at det får roen til det en eller annen gang, men de har liksom bare sagt sånn, du, vi trenger ikke å henge med på det kjøret. Vi flytter ut her, alle brødrene, har et tun her ute, pusler litt på, tasser litt rundt og mekker litt her, og så har vi en liten livestream av at vi spiller noen gitar, og så bare duner den. Mm.
dunan helt. Det koser seg. Altså, koser seg så fan. Men det sånn, jeg har vært på to sessions og ute og spilt litt musikkmiljø og sånt, og det sånn... Jeg jo på en måte, jeg vel sånn ivrig på å komme i gang. La oss liksom sette inn og spille keys, liksom få inn fram ideen. De er så layback. Nei, vi skal merke oss noe tunfisk og ananas først. Og... Ja, jeg skal spise litt mat og gå ned i gaming-kjelleren, og så vise litt på en måte ambitions, track for track, hvordan det... Den trampolinen her satt vi opp i fjor, og det var de kidsa liker det, vet du. Ja, men kan vi komme i gang med noe greier? Og så Kato så jævlig opptatt av ernæring, sant? Ja. Så han der Pimplotion. Ja. Så er så opptatt av Pimplotion da. Så sier ja, han fett han også, men skal vi ta spille keys her nå så? Ja, men da jeg var på besøk hos han, så fikk jeg altså tilbudt tunfisk og ananas. Du gjorde det? Ja, og da, tunfisk og ananas? Ja, og da sa jeg, nei takk. Så sa han, jeg lover deg. Og så spiste jeg det. Så tenkte jeg for det, kommer ikke å spise den så mye igjen. Nei. Fiffig idé. Det høres ut som brunost og gullost på brødskiva, sånn som jeg drev med NRK. Ja, det er sånn, det er ikke sånn at alltid to digge ting blir enda diggere. Du kan faktisk ta to relativt digge ting, og så blir det drit sammen. Ja, så det var tunfisk og ananas anmeldelsen. Ja, altså, det var absolutt ikke så gale som jeg trodde, men jeg trodde det skulle hette forferdelig jævlig, men så var det bare sånn, det var bare helt vanlig dritt. Så hva koster holdet ditt nå? Sånn, pre-barn, post-barn? Ja, nei, altså, jeg var jævla flink i periode, men for meg så har det alltid vært sånn å spise nok da. Fordi jeg har hatt generelt sett en helt sånn abnorm forbrenning. Ja, samme. Ja, og med en gang, altså jeg gikk jo på en, skikkelig karamell i sommer. Ja, hørte det. Ble utbrent og fin. Ja. Og har ikke noe trent skikkelig på 3,5 måneder. Har gått ned 8 kilo siden sommer. Jeg merket når jeg spilte min podcast på Nærdenslaget, jeg har ikke sett det på, det må jo være kanskje 2-3 år eller sånt. Ja. Jeg merket at du var sånn, du var litt tynnere. Ja, ja. Jeg tenkte bare sånn, nei, hva er det? På en måte er det bare, men det er kanskje et beist under klærne. Det er bare sånn, ja, nei. Det er noen som ser veldig tynn ut, men bare sånn, du får sånn, tar av klærne, så bare, åja. Nei, nå er det hverken på eller uten klær, så er det noe beist der. 8 kilo ned, ja. 8 kilo ned. I april, så veide jeg 89 kilo. 89 kilo. Trente med... Hva høy er du? Jeg er 1,80. Helvete. Så da var jeg 89 kilo. Trente med 180 kilo knebøy, 130 kilo benken, var et beist. Fy faen. Nå veier jeg rundt 80 kilo, og jeg synes det er litt tungt å løfte ungene. Jeg veier også 80 kilo. Hæ? Jeg er 1,86, ja. Det tyngste jeg veier er 84. Ja, men jeg har samme greie som jeg spiser så mye jeg kan for å ikke gå ned vekt. Ja, men det samme, og det er jo sånn, faktisk, asshole ting å si, det er det verste folk kan høre sånn, jeg får ikke spist nok mat. Eller, når jeg slutter å trene, så går man ned i vekt. Ja. Men det har alltid vært greien. Altså, jeg har prøvd å se på kostholdet mitt som sånn beholdere. Mm. Okay, la oss fylle protein, la oss fylle fett, la oss fylle diverse vitaminer og mineraler, sånn at man i hvert fall har de på stell. Mm. Og så spiser jeg som oftest det jeg vil utenom det. Så det har for meg bare vært å fylle det daglige kravet av kalde makroene. Mm. Så det har ikke vært sånn at jeg på makronivå at jeg, sånn, jeg skal ha nøyaktig 200 gram protein, jeg skal ha nøyaktig 40 gram fett. Altså det har bare vært sånn, bare sørge for at jeg har de tingene i kroppen. Fordi at jeg kjenner rett og slett at jeg har trent mye, jobbet mye, sovet litt for lite, så jeg, bare sånn, jeg må bare sørge for at det er nok bensin på tanken. Ja. Så det har vært kostholdet. Så kvaliteten var liksom ikke, det var liksom... Ikke sekundært engang, det var sånn i tredje rekke. Tertiært. Ja. ja, det var. Ja. Som var det tenker jeg mye på nå. Jeg spiser jo enormt mye biff. Mm. Mye entrecote. Og jeg kutter liksom på det. Svin, kylling. Jeg synes ikke det er bra mat. Jeg synes ikke det smaker spesielt godt. Og jeg synes ikke det er noe sånn spesielt næringsrikt heller i forhold til biffen da. Nei, du synes ikke, eller er det ikke det? Jeg synes, ja, fordi... og føler det. Ja. Så, du er ikke sånn ernæringsfysiolog, det er du ikke. Jeg føler at det er mindre næring i det. Og det som skrev på Instagram her nå, med video med meg og Pimplotion, så er det sånn, source, trust me bro. Ja, dette er bro science. Men det er et eller annet sånn der, jeg trener ikke spesielt mye. Nei. Men det er bedre trent nå enn det var for 10-15 år siden. Mm. Jeg mistenker at biffspissingen har en liten rolle oppi det der. At å spise mye kjøtt gir litt muskler liksom som løver da, og ligger stille hele dagen. Ja, men så du får i hvert fall helt sånn en overflod av protein, og ikke minst sånn
sykt mye B12 regner jeg med. Testosteron. Ja, får du så mye testo da, av kjøtt? Jeg vet hva faen jeg. Nei. Men hvordan skal du måle testosteron? Er kåthet da, fort? Liksom det er, nei, jeg tar en blodprøve. Det er driftig det. Du må ta en blodprøve. Det er driftig. Hører at jeg er driftig. Jeg er 40 år og driftig. Ja, det er det. På. Ja, på. Ja, og du tilegner alt biffen. Ja, jeg gjør det, faktisk. Har du sjekket ut han er Liver King? Jeg har sjekket ut han andre som spiser han Raw Meat Experience. Han har jeg sjekket ut, ja, okay. Men det er en litt mindre kjent utgave av han du nevner. Ja, altså for han også var en sånn fyr som bare sånn, ja, spiser bare kjøtt. Altså, men rått? Jo, spiste han rått? Ja, og drakk faen blod og tygde beinmarg. Og så ser han ser ut som en sånn Spartan. Han ser helt vild ut. Ja, ja, ja. Og så kom han ut nå for når du kan si en sånn. Han bruker jo 100,000 i måneden på Superbowl. Ja. Ja, ja, ja. Jeg husker Joe Rogan kallet han ut på det, for det ingen som var mulig å se sånn ut med mindre du tar steroider. Da. Nei, nei, nei. Og det der er så sykt med denne internettgenerasjonen. At det er sånne folk som er så grunnt og bare sånn, ja, jeg bare spiser kjøttet og faen suger fett ut av beinmark og sånt. Så ser du sånn ut. Og så er du bare bloddopet. Tenkte, altså bare sånn, det kunne du komme unna med i alle andre 10 år enn nå. Ja. Altså bare sånn der, ja, for nå er det en eller annen jævel som hacker mailen din, og der er det 10,000 bestillinger på sprøyter og godsaker. Og så er det så nedsiden så stor også, for liksom du blir jo bare sånn hunsa med, eller så du blir jo på en måte latterliggjort, ja, ja, overalt med en gang. Jeg skjønner ikke sånn risikovurderingen da. Nei, jeg er helt enig. Folk er jævlig gode på å skape seg fallhøyde. Mm. Det er folk mest, altså faen, folk har PhD i fallhøyde om dagen. Ja, det er helt vilt. For det går så hardt ut. Altså, for jeg tror alle føler at hvis jeg skal på en måte bli hørt her, mm, i den jungel, så må jeg bare gå jævlig hardt. Jeg må gå så hardt og bare claime noe med hele meg. Men da er du fucking exposed, altså. Ja, det er det. Så hva er det største på en måte fallet vi har sett i Norge, da? Er det Northug, eller? Ja, men han reiste seg inn, da. Ja, altså det, jeg synes jo det fallet var liksom merkverdig kort, da. Ja. Du synes det var fint, det var et bra bombe? Ja, altså, det var litt sånn dødsing, mener du? Ja, for jeg tenkte jo at sånn, her, dette er jo et mageplask, og altså, etter første runden, så tenkte jeg sånn, ei, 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 ei. Etter andre runden, så tenkte jeg sånn, hvis han bouncer tilbake for dette her, da, det sier noe om det norske folk, ass. Mm. Og det gjør det jo, altså, fordi at norske folk er så flinke til å hive seg på den motreaksjonen. Mm. Sånn at det er nesten det verste du kan gjøre for å få noen, hva skal jeg kalle det, felt da, ja, i Norge, ja, er jo å prøve på det. For i det majoriteten sier, dette her går ikke, sånn kan ikke følge på. Mm. Så kommer det plutselig. Det er noen som føler at, nå må vi stå opp for han karen her. Så kommer det en like stor motreaksjon på sånn, hei, alle kan gjøre feil. Ja, sånn, ja, det kan vi, men offentlige personer, vi blir holdt i en litt annen standard. Mm. Vi kan ikke drive og blæste bil inn i skoler og alt mulig og si sånn, oh, sorry, jeg er bare en vanlig fyr. Bare, nei, det er du ikke. Det er en sånn forskjell mellom det som å gå på en sånn kokain, narko, jeg sliter med dette type smell til disse rasisme-eksempler vi har sett nå. Da. Oh, ja, ja, ja. Jeg tror det er mye lettere å komme tilbake fra altså kjørt kokain og ha prostituert i baksetet og bare dra fullt på. Så er det sånn, det er, pluss at du sånn, jeg vet ikke, det jeg synes kanskje sånn der, det er helt åpen å forskjell mellom de to tingene, men er det noen som har en i psykologien er det noe som heter halo-effekt, og det er jo den der at det beste eksempelet jeg kom alt på da er Michael Jackson, som holder den ungen utenfor balkongen, og han bare sånn, ja, men det er Michael Jackson, ja, ja. Vi kan gjøre hva som helst. Han kan det der med unge, han Michael Jackson, så han er stolen vi på. Fortsatt, vi hører på musikken, altså, det er sånn et eller annet sånn, det er noen mennesker sånn som Maradona, beste eksempel jeg kom på nå under fotball, disse fotballtider, er jo alle hater Suarez, fra før også, og den hensen hans var helt grusom mot Ghana, mens Maradona sin hens the mot... The hand of God, man! Han Maradona har halo-effekten da. Ja, ja. Og jeg tenker sånn, Northug har også litt sånn halo-effekt i Norge, at han på en måte, han er så elsket av folk gjennom sine idrettsprestasjoner, mens sånn komikere som har kommet, som er sånn litt populære, de får jævlig juling. Ja, og det er jo nok en gang fordi at altså, komikere er jo på en måte ikke folkehelter. Og de skal jo på en måte ikke være det heller på en eller annen måte. Altså sånn, hvis man ser på komikernes rolle gjennom historien, altså, de skal jo på en måte være en friksjon. De skal jo være det som på en måte
kritikk mot makta og... Kritikk mot makten, det skal være en friksjon, altså en opprivende faktor, kan du si. Som en gang komikere blir, hva skal jeg si, elsket av alle på en måte, så gjør man, hva skal jeg si, jeg tror ikke det heller er det en komiker skal være ute etter, kanskje heller. Og da tror jeg det vanskelig å få, sånn som idrettsutøvere i Norge, de er nasjonalskatter. Mm. De får komme på middag på slott. Det er en komiker, veldig få komikere som er invitert på den slottsmiddagen. Ja. Så jeg tror at det er denne, de er folkehelter, sånn at når de gjør feil, så er det så en ekstrem goodwill og et ønske om at hadde ikke vært bare bedre om han ikke gjorde det. Så hvis vi bare later som at han ikke gjorde det, så kan vi slippe å ta stilling til dette. Det er veldig mye deiligere. Mens med komikere tror jeg det sånn, ja, de er jo rundt og melder hele jævla tiden, så det skulle for meg mangle. Ja, nå fikk han smake sin egen medisin, eller, altså, nå snakker jeg ikke om disse sakene som vi har hatt oppe i media nå, men sånn generelt. Komikere flyr jo høyt, sånn at de har en person, og de skal melde, de skal kritisere. Og da får man, da venter folk litt på at du skal drite deg ut også. Ja, det er sånn... Det er rart at vi ikke beskytter de litt grann mer, sånn som med Tore Sagen-greia og sånt da. Så var det sånn, det tror ikke det var så veldig gøy med Tore Sagen, de der påfølgende dagene der, liksom, med alle de telefonene, og liksom, du er jo liksom dømt til rasisme, til å være rasist, inntil liksom på en måte du blir frikjent av noen andre kjendiser, eller på en måte tid. Ja, det er ganske sånn crazy verden å manøvrere i, sånn uansett, for det er de rasismetingene som vi har sett nå, de er jo ganske jævlige. Fordi at det er sånn, det er så mye revver med det. Altså, en ting er jo de forferdelige sånn rasistiske handlingene som er gjort der. Det er jo på en måte, og det, jeg tror jo på en måte på Atle når han sier at han ikke er rasist. Og sammen med andre som sier sånn, jeg er ikke rasist. Men det er et eller annet med det der, du blir så drita, og så er det et eller annet med at du føler at du flyr så jævlig høyt at jeg kan melde med sjokkfaktoren, og jeg kan på en måte, det der har ikke med meg å gjøre, på en måte. Og så, ja, nei, typisk komiker som blir veldig drita, blir ofte jævla drøy, og så skal, altså fordi at komikere er så drøye med hverandre hele tiden, ja. At når man blir drita og mister litt det der sløret, så tror man at liksom, at man kan være så drøy med alle, og at alle skjønner at nå er det kødd. Altså, for det, komikere seg imellom, de har jo en slags sånn, de kan snakke sammen og si drøye ting, og så ler man fordi alle skjønner at dette her er bare sagt for humorens del, og for å få andre komikere til å lese, må man liksom dra litt på ofte for å få det til. Så den der, hva skal jeg si, komikergarderobesnakken, for å kalle det det da, og det gjelder liksom både menn og kvinner, er jo litt sånn, hva skal jeg si, crazy til tider. Tenker du at det er garderobepraten som med hjelp med alkohol kommer utenfor det rommet hvor det er trygt å si det? Ja, altså igjen da, hvis man ser på den Atle-saken, så synes jeg sånn, den er vanskelig på en måte å forsvare helt, for det er sånn, for det er så langt forbi liksom, å melde en joke, for eksempel. Sant? For det å sitte rundt bordet og ikke å være såpass full at det ikke er ut, måtte kjenne helt frekvensen, og melde en joke som på en måte faller fullstendig feil, det er en ting. Det kan skje. Altså, det er liksom, det er den fulle onkel på julebesøket, så du tenker sånn, helvete, sa han det? Men så kan du på en måte si, du, det er da ikke greit. Og så, ok. Så ordner det seg på en måte. Men her er det på en måte den der... ja, det fysiske aspektet ved det, du har liksom denne å tvinge det på noen når noen sier sånn, det er ikke gøy lenger, jo, det er det, og jeg skal bli her helt til du på en måte skjønner det, det er jo på en måte et slags, det er jo et overfall, på en måte. Så jeg tror det er at 100% komikere sklir på det bananskallet hele tiden, men jeg tror at i 99% av tilfellet er full onkel i julebesøk tendenser, og så har du dessverre den 1% som man på en måte ser nå, da, som er way over the fucking line, på mange måter. Det er sjelden at du ser det fra scene også, det er liksom på privaten hvor liksom det eksploderer. Det er litt sånn
underlig at for det ingen som våger liksom, ta prøve å liksom være så drøy på scenen da, og det ville jo gjort det mer interessant enn liksom med alkohol på privaten, og så er det noen som tilfeldigvis filmer det, eller fanger opp, og så blir det bare sånn, men det hadde vært interessant å utfordre liksom, tøye de strikkene der, se hvor, liksom, hvor rasistisk kan man være i humor da. Det sånn, som at jeg synes på en måte, det liksom, noe man burde utforske på et eller annet vis. Altså, du får prøve det da. Du får se hvordan det går. Ja, det sånn, man skal jo, man sier jo liksom, man skal kunne kødde med alt, egentlig. Ja, og man skal jo på en måte kunne, hva skal jeg si, vitse om, ja, jeg vil si alt. Mm. Men det må jo gjøres med, altså, de fleste flinke folk har jo sagt det bedre enn meg, men det er jo et eller annet med at dess mer touch i det, dess flinkere må du være. Mm. For du må klare å skape den stemningen som du, klarer, som du vet at du har med dine nærmeste venner, for eksempel. Sant? Det at man forstår litt intensjon til, bak den som snakker. Da. Ja. For det er jo det som er vanskelig. Hvis det kommer en der, og du tviler på intensjon, så klarer du heller ikke å le. Da er det lettere å gå til, til den konklusjonen at dette her er han har en dårlig intensjon med å si det. Han mener faktisk at dette og dette med, altså han mener disse tingene. Mm. Mens som ofte så sier jo komikere sånne ting for å på en måte hva skal jeg si, piske opp noe og kunne se på ting fra forskjellige vinkler. Komikere trenger på ingen måte å mene det. Men å finne humoren inni der er jo det som er magien. Mm. Og humoren i jævlige ting er jo helbredende veldig, veldig ofte. Altså, de mest intense yrkene i verden sier jo at hadde ikke de hatt på en måte galgenhumoren eller humoren rundt det forferdelige de driver med, så hadde ikke man godt, kunne jobbe med det. Jeg har en god venn som jobber i politiet, så sier det jo sånn, altså, det vi gjør hver dag er faen blodseriøst. Det er heavy, heavy, heavy ting. Men hvis ikke vi kan på en måte i et lukket rom spøk om det, så blir skitten for tung, liksom. Ja. Ja, altså, hvis ikke man klarer å avvepne det, avvikle spenningen, da. Og det er derfor jeg mener at humor, det har en plass bortimot nesten fuckings overalt. Ja. Men du må finne den der, ja, du må finne den, det bitte lille smutthullet, hvor du kan komme inn i sinnet til folk og ta dem med deg. For ellers, som oftest når du kommer på scenen, om du bare skal snakke, fortelle en kukvits, så sitter folk i et modus og sier at nå kommer du å fortelle meg noe, så skal jeg prøve å få tak i det. Mm. Det er ikke denne vi forstår hverandre viben som oftest. Med mindre det er en superkjent komiker som du har sett på i 20 år, du vet ikke av gongen, du vet når han sier det, så mener han egentlig det. Så det er dritvanskelig, og det å være mongodriter på byen, og skulle prøve å kjøre det showet der, drit i det. Jeg tipper, ta rennefart og drit i det. Ja, men jeg får sånn der isfjell-assosiasjonssymptom på at hvis det er noe som smeller i offentligheten, så har det sannsynligvis skjedd 9 ganger før. Da. Jeg får ofte sånn følelse sånn... Ja. Og det er nok helt sant. Mm. Det er nok helt sant, og det er sikkert mange som har tråkket i salaten mange ganger. Men jeg tror... Det er jo uheldigvis som faen at det skjer, men jeg tror heldigvis, tilbake til den full onkel på julebordstemning, tror det som oftest er bare sånn, det er ekstremt mange uheldige, teite kommentarer eller interaksjoner, og så smeller dette, for det er så voldsomt, liksom. Så. Det jeg beundrer som med komikere, det er sånn der... Jeg liker veldig godt selv til å få folk til å le sånn, men det å gå opp på en scene og få betalt for, det som er underlig med den transaksjonen, kontrakt mellom publikum og en komiker, er at jeg lever et A4-liv. Jeg er ikke, liksom, på en måte, jeg har ikke hverken ideene, eller jeg har lyst til å høre noen som utfordrer samfunnet, meg selv, mine verdier og dine egne verdier, på en humoristisk måte som sier ulovlige ting og pakker det inn i en morsom kontekst, det betaler jeg deg penger for å høre. Mm. Den transaksjonen der, den er veldig sånn interessant, at man får, og det er jo sånn, folk synes kanskje den podcasten er litt morsom også, men det er ikke derfor, liksom, det er en blanding av det, men sånn som komiker, så synes jeg at betalt, altså, jeg er villig til å betale for å høre, liksom, at du utfordrer det som på en måte ikke tør å si høyt, men at du finner en måte å si det på som gjør at du ufarliggjør det litt, da. Mm. Og det er jo det, liksom, det er det man ønsker å faktisk, med humor, og så er det en,
en sån en usynlig strek där på något som är sån där kan du inte gå. Men det är lite rart för vi betalar egentligen för att höra de drøyeste tingene och det ska bara vara packat in så gott att vi inte kan reagera på det på ett rart vis. Ja, men det är den där alltså det är den där fan nästan samma alkemien som ved en vaccine liksom. Alltså sån hvordan skal jeg få dette her levert til de rette selene på en riktig måte uten å ødelegge de? Det liksom humoren. Hvordan skal jeg få levert dette her til akkurat det riktige stedet hos deg som gjør at du er mottagelig for det som kommer nå etterpå? Og det er veldig, altså, det tror jeg veldig mange komikere, i hvert fall liksom, nye komikere, glemmer at det er den der for å kalle det vaksineffekten da. Mm. Altså at du kan ikke bare si noe, og så er folk offended og sier sånn, faen, ja, folk synes jeg er for drøy. Så sånn, nei, det er bare at du er ikke flink nok til å levere det materialet til det stedet det skal være. Mm. For det, du ser jo helt absurd drøye komikere som har blitt noen av verdens største, fordi at de klarer det der mesterverket og snike det inn. Mm. Og til og med de, sant, er jo hatet av veldig mange. Men de har fått truffe så godt at de har en enorm følelseskare som på en måte liker det. Og det er jo det som er så deilig med underholdning, og så, som jeg skulle ønske flere folk tok til seg. Mm. Du må ikke se på det. Du må ikke se på det. Det er som musikk. Altså hvis ikke du liker Satyricon, det er ingen som sier at du må høre på Satyricon. Hør på Rihanna da, hvis det er hun du liker. Men med komikere så er det akkurat som at folk, altså når jeg ser på Facebook og sånt, og folk, jeg ser for eksempel en eller annen video fra Kongebefaler eller Jon Almås sitt show og sånt, så skal folk liksom komme inn og så skal de kommentere på en av gjestene, sånn, ja han der, han er ikke noe morsom, han skal jeg aldri gå og se på. Nei, ikke se på han da. Nei. Det er ingen som tvinger deg til å se på en dritt. Så bare, det er litt underlig det der, det ja, behovet for å si fra at jeg liker ikke den og den. Ja, ja. Altså sånn, jeg er ikke dritglad i country. Mm. Men det er ikke sånn at hver gang jeg ser en person som spiller country på Facebook, sier, jeg liker ikke country! Så bare, nei vel, gå videre, da gjør noe annet. Jeg vet ikke om det provoserer folk å se artister som gjør det godt, som lager i deres ører drittmusikk. Ja. At folk på en måte lykkes med ting som for meg ser ut som at dette her er bare søppel, dette er bare makkverk. Hvordan kan dette her være populært? Og så er det en trang der til å gå inn og bare sånn gjøre seg hørt, at det må være flere der ute som mener det samme som meg. Er det det? Jeg tror det er for at folk har en helt sånn sinnssykt mangel på introversjon. Altså de klarer ikke å se noen likheter i seg selv. Altså, de klarer ikke å se at, skal vi se, de tingene jeg liker, er de sånn som alle liker? Mm. Nei, mest sannsynlig ikke. Altså, de klarer ikke det. Det er et eller annet med, alle tror at sånn, er mine preferanser, det er fucking, det er mal. Det er mal på hvordan du skal like ting. Mm. Så jeg liker å binde fluer, jeg liker fri jazz, og jeg liker yoga. Så de folk som ikke liker det, fuck de. Og alle som liker listepop og spille tv-spill og gjøre noe annet, faen, de er noen jævla rævhold. Hadde du det litt sånn, jeg var litt sånn i tenårene, da jeg fant mine sånn, undergrunnssjangere, sånn house-musikk og trance, og sånn, alt mulig annet var bare sånn søppel, pop var billig, det var liksom ikke godt produsert. Altså alt, hvis ikke det var liksom en dunk, dunk, dunk basskick på det, så var det liksom, det var ikke ordentlig god musikk. Og det er sånn, det er på en måte sånn, er vel liksom, så statement, tenåringsgreier, at du finner din greie, og da er det alt annet bare revet. Men, og det var liksom sånn behov også for, liksom, for å rakke ned på det andre, men jeg vet ikke om man, liksom, man vokser videre på det der, det er det som er problemet, at liksom, du blir litt rundere i kanten og blir eldre. Ja, for jeg tenker også, i tenårene og egentlig, sånn ung, i 20 år og så videre, så, sånne ting har jo vært på en måte identitetsbyggende, det er jo det man gjør, sånn man finner seg noe som er sitt, og så bygger man litt identiteten rundt det, og så får man selvfølgelig den der, altså, da jeg begynte med stand-up for eksempel, så jeg måtte lære meg å se på stand-up på nytt igjen da. Det var sånn i midten av 20-årene. Skulle du opp på scenen og gjøre stand-up, eller bare ble det sånn? For det har jeg lurt litt på. Altså, jeg bare elsket å stå på scenen, jeg. Ja. Altså, det var det gøyeste jeg visste. Sånn at jeg gjorde teater, jeg beatboxet, jeg danset, altså alt mulig. Og så hadde jeg på en måte
gjennom alle disse tingene utviklet et par sånn vitser som jeg dro på scenen da. Så da jeg var 17, altså jeg var rett rundt gjennom til å bli 18 da, ja. så jeg en sånn på Facebook at jeg skulle ha en sånn student-stand-up-konkurranse nede på Sakken I Bergen. Mm. Og da sendte jeg bare en melding på Facebook og sa, du, jeg ikke student eller sånn, og jeg må liksom få komme inn med fuckings kryss på hånden, men jeg har lyst til å være med I den konkurransen, går det an? Mm. Og så fikk jeg lov til det. Og det var på en måte første gang jeg gjorde ren stand-up. Så da gjorde jeg stand-up der, og så vant jeg den konkurransen. Og da var det noen folk fra stand-up Bergen, som var på en måte dommer I den konkurransen da. Mm. Så da fikk jeg lov til å stå på en sånn prøverøre, så det heter, nei, humorlabben heter det. Ja. Som var på en måte der unge folk liksom testet ut litt sånn. Så sto jeg der, og så fikk jeg lov til å stå på den store scenen på Riks I Bergen. Og da var jeg så bitter basil at jeg tenkte sånn, ja ja, her det no way back fra dette her. Mm. Så da ble det det. For det den sånn der, det, når du sier bitter basilen, så det den her første gangen du får respons fra publikum. Det en sånn helt dopamin-vild opplevelse? 100%, men også det der sykt nakende da. Ja. Altså, hvis du gjør en forestilling, teaterforestilling, så det sånn, dette er skrevet og laget for at det skal funke. Det har funket I alle andre land. Mm. Hvis du bare spiller karakteren din godt nok, så går det fint. Mm. Og på en måte, hvis ikke det helt halleluja stemning, så det sånn, ja, men du bare spilte den rollen. Det liksom, ikke bare din feil, på en måte. Og med musikk, så har du på en måte den musikken som hjelper deg og driver deg fremover, og med dansing, så det sånn, det 2 minutter med koreografi, så vi ferdig, så boker vi, så går vi av. Men med stand-up, så det den der, det ingen hjelp fra noe. Mm. Du må passe på tempoet, intensiteten, putte de riktige ordene på riktig sted. Du må gjøre det så jævlig riktig for å få den responsen du vil ha, og når du går av scenen, så vet du at det der var kun meg. Og det var bare, det der kan ikke du jukse til, på en måte. Og den rene følelsen der, det var den jeg tror jeg ble så sinnssykt fanget av. At sånn, dette her det vanskeligste man nesten kan gjøre på en scene. I hvert fall av alt annet jeg hadde gjort. Jeg tenker akkurat det samme, sånn, uten å ha vært på scenen og verket som artist, eller komiker, eller noe som helst, eller teater, eller skuespiller, så tenker jeg sånn der, ofte slått meg sånn at stand-up det klineste innenfor all form for underholdning da. Altså, egentlig som du beskrev det veldig godt nå. Det synes jeg så vakkert med det, og det gjør det så utrolig høyt nivå, og som også gjør det så vondt når det ikke funker da. Ja, og så det denne, det meg til deg. Mm. Det den følelsen, selv om du sitter 200 der, så det oss, det vi som gjør dette nå. Og du kan ikke bare gå opp der på en måte, bare fortelle en historie og gå av. Du må være der sammen med de folka der. Og du må spille av energien, og man må skape det der. Selv om du har et 10 minutter sett som du har gjort 50 ganger før, så blir det unik der inne. Mm. Og det også synes jeg så fantastisk, at plutselig så skjer det noe I sal, eller responsen blir plutselig uvanlig høy på et sted, eller uvanlig lav på et annet sted, sånn at du måtte må hele tiden justere og finne denne finessen til sånn, åja, hvordan, de likte ikke det, okay, så neste meg kanskje liksom roer han litt ned på der, altså du må hele tiden være påkoblet. Og det hjalp meg helt sånn ekstremt når jeg skulle begynne å gjøre TV. Og ha denne, være til stede. At alle de elektriske signalene I hjernen var åpen og klar for det som skjedde på en måte der inne. Da. Mm. Jeg dreit I manuset, jeg dreit I at det skulle være kamera. Jeg bare sånn, nå skal jeg være her I dette rommet her. Jeg driter de som sitter hjemme. Jeg I en sal nå hvor det sitter 200 stykker. Og jeg skal snakke, og det på en måte det formatet jeg vant med å like. Mm. Og så jeg var den første, jeg tror jeg var den første programlederen på TV2 som gjorde en hel sesong uten manus. Altså, du tok, ja, du ekskluderte hele liksom, TV-aspektet som kan stresse noen hver, da, for liksom, det er varme lamper I trynet, det er ganske mange kameraer, og et sånt rødt lys på hver kamera som du skal forholde til, det det kamera du på, og så det mye å tape, ikke sant? Vi kan godt gå, det så interessant å høre liksom, den overgangen fra altså scene, radio, TV. Mm. Det skjedde jo jævlig fort. Du var så litt kommet inn. Du var liksom, jeg vet ikke om du var en sånn hitradio først, og så kom du til Peter, og så rett over til TV2. Mm. Stemmer det. Ja. Ja, for etter at jeg begynte å gjøre stand-up, så jeg at
morgenradioen på P5 I Bergen. De skulle ha et nytt medlem da. Og da hadde jeg, så var egentlig min far som drev og sa, du må sjekke ut det greiene der. Så jeg sa, nei, faen, radio, jeg har ikke tenkt så mye på det. Men så søkte jeg, og så, jeg husker vi skulle ha noen sånne dansegreier på åpningen av bybanen I Bergen. Mm. Så fikk jeg en telefon. Du, han sjefen for PFM, han her, har du tid til å komme bort liksom, I 10 minutter? Så løper jeg, beklager, løper fra lydsjekken der borte, bort I PFM sine lokaler, preiket med han I 30 minutter, jeg ble tilbudt 290 000 I året. Jeg bare, yes, det jo sinnssykt lønn. Så takket jeg over bordet der, løp tilbake igjen og gjorde showet. Og så på hver sted, sånn, helsingen, jeg har fått min første jobb. Mm. Altså min første underholdningsjobb. Mm. 290, jeg jo rik. Og da begynte jeg å jobbe der, og gjorde egentlig som sagt, litt det samme som jeg hadde gjort på stand-up-scenen. Altså, skrev mye liksom bits, og hadde en sånn running gag som jeg skrev 200 av, tror jeg. Der jeg kom for sent på jobb, og hadde en forklaring på hvorfor jeg kom for sent på jobb, da, I et slags stand-up-format. Og gjorde bare masse crazy ting. Altså, gjorde så mye jeg kunne. Mm. Og det å være sammen med stand-upen, det helt sånn sinnssykt bootcamp. Fordi at å jobbe med TV, og jævlig trekt. Altså hver idé du skal prøve ut tar 2 måneder. Mm. Om ikke lenger. Mens på radio så du våkner opp med en idé, bare går du på jobb og gjør den, så går den bra eller så går den dårlig, og så har du mer data å jobbe med dagen etterpå. Ok, sånne ting, det driter vi. Eller gjør litt bedre. Eller så gjør du det der hele tiden I veldig, veldig lenge, samtidig som gjør stand-up som samme greien. Jeg går opp der, forteller denne vitsen her, og så må jeg hjem, og så må jeg fikse på det som ikke fungerer, så må jeg prøve igjen. Mm. Så denne bootcampen var helt sånn fantastisk start på underholdningskarrieren, som gjorde at jeg var ekstremt mye mer robust og klar for den TV-eksplosjonen som skjedde. Fordi, altså, nøkkelpunkten altså, det mengdetreningen som gjør at du kan justere og som kalibrere deg og lære liksom, av deg selv hele veien. Altså, det er jo en kunst, det er jo en kunstform. Og det å tro at man skal på en måte kunne gå opp der og være kickass med de 10 minutter man har jobbet med et halvt år, mm. og så betyr det at du en god komiker, det bullshit. Det vil si at de 10 minutter du skrev, de var bra. Mm. Men det sier ikke så veldig mye mer enn det. Så alle som har lyst til å på en måte drive med underholdning, eller drive med humor, så det er mengde. Prøve. Altså, du må bare fucking mitraljøse alt du kan, og få så mye data du kan, for det er spesielt mange som begynner med stand-up for eksempel I voksen alder, har et travelt liv, gjør stand-up på en måte uke 1, og så går det 4 uker, så gjør det stand-up igjen, og så går det 3 uker, så gjør det stand-up igjen, som gjør at du på en måte, du får den mengden data så ekstremt tregt, og ikke minst at denne lille feelingen du opparbeider deg etter en runde, den dabber av etter 3-4 uker, hvertfall, om ikke bare 2 uker. Mm. Sånn at det å skulle satse på underholdning, da må man gjøre det hver dag. Feedbacken ganske ferskvare, mener du? Ja, og så må bare, altså, ja, gjør du det hver dag, kontra en gang hver 3 uker, så har du altså 100 ganger mer trening. Så det er dessverre kun mengdetrening som gjelder. Men så den andre trikset du hørte som var interessant, det kommer kanskje litt mer opp på TV-verden, som også, jeg har også hørt folk som veldig flinke til å holde talere, eller forelesere, hva heter det, sånn, som holder bare sånn inspirasjonsforedrag og sånne ting. Mange av de sånn, som jeg snakket med, noen er bare sånn, ser ut mot hele salen, og bare snakker til dem som en gruppe. Mm. Hvis noen finner seg enkelte ansikter I publikum, så jeg snakker til henne, jeg skal snakke til han, og den, og den. Og de de 4 jeg forholder meg til, og så kalibrerer jeg meg til de 4. Så det sånn forskjellige teknikker man har, men du greier å utelukke på en måte, det liksom kunsten også sånn, det mye lettere I podcast og radio, erfarer jeg da, at liksom, det 50 000 som hører på, 200 000 som hører på, du har ikke noe, du kjenner ikke på det. Det påvirker ikke deg nå. Nei. Nå, altså, nå har ikke det noe å si. Det det som greia. Mm. Jeg har kanskje noe å si etterpå, når du sånn, nei, faen, det bare 3 stykker som hører på. Eller 300 000. Mm. Det, men du får ikke den der instant nettopp. Mens vi går feelingen. Mm. Ja. Så det også kunsten I, sånn, I en tv-setting. Jeg kan også bli veldig stresset av å være I tv-settinger, fordi sånn,
du vet at det en skjerm og et bilde der ute hvor du ser annerledes. Du liksom noen kilo tyngre og liksom tynnere i håret, og du snakker litt sakte, du litt mindre morsom og sånn der. Det blir sånn, bare kort sagt, jeg tror veldig mange som ikke proff på TV, sånn som meg selv, de få ganger man der, så blir man ekstremt selvbevisst. Mm, og det jo den, og det liksom den første tingen du kanskje unngår da. Ja, det ser de fleste som, altså veldig mange som på en måte kjenner eller kjenner til som på en måte som jeg kjenner som veldig gøye personer og karismatiske og fantastiske og ikke har gjort mye TV, ja. Kom på TV så ser jeg umiddelbart at de skal innta en TV-rolle, ja. Og det helt så fascinerende å se, fordi at plutselig så endrer språket seg litt grann, og personligheten forsvinner litt bort og begynner å herre med til andre kjendiser også, ja, for jeg tror de bare. Du kan tenke deg hvor mye man har sett på TV i sitt liv. Hvor mye man har sett på programledere. Hvor mye man så plutselig står du deg selv. Det er veldig lett å bare kle på seg den rollen. For den kjenner du ekstremt godt. Du har sett den. Det er sånn programledere. Mm. De snakker sånn. Og, hjertelig velkommen til bla bla bla. Og i dag skal vi se det og det og det. Og høy og høy og høy. Så er det der å finne. Og det igjen da, tilbake til stand-upen som jeg er så takknemlig for at jeg på en måte begynte med. Det handler jo alt fan, de første 3 til 5 første årene. Sånn, å finne stemmen din. Mm. Hvilket filter er det all informasjon du suger inn skal igjennom? Ser du noe morsomt? Hvordan skal det gjennom mitt filter og ut kjeften min til publikum? Og det tar dritt lang tid. For i begynnelsen så er man sånn, jeg er en drøy fyr, jeg er en karakterfyr, hva er jeg for noe? Jeg synes jo bare alt er gøy, og så forteller alt på scenen. Mm. Og så etter hvert som du har gjort det veldig, veldig mye, så begynner hjernen din å fungere på automatikk. Ser du noe morsomt, så går det veldig raskt gjennom det filteret ut av munnen din. Men før det, så må på en måte, jeg ser noe morsomt, ok, hvordan skal jeg liksom gå, hvilken vei skal jeg gå med det? Og med en gang på en måte du har det filteret på plass, og for eksempel går inn på TV, så slipper man det der å finne en annen sin stemme, for din stemme er så klar. Mm. Og det er veldig vanskelig å få til ved å begynne på TV, tror jeg. Jeg tror derfor at veldig mange av TV-programmene kan se ut og høres ut og virke like da. Mm. Ja, det er et veldig godt poeng. Fordi ja. Man kopierer hverandre og inspirerer seg av sine helter, og det tenker jeg altså sånn, spesielt jeg har fordypet meg veldig i podcast-verdenen og gjorde det selv liksom i 2019 jeg skulle begynne med det, og det slo meg bare sånn utrolig hvor likt alle introduserer podcasten på samme måte. Hei, velkommen til en ny podcast. Stian Blipp er gjest i dag, og han har gjort dette, og så ja. Er det sånn bare rysj, og så ja. Skal vi snakke om disse tingene, og så vignett. Så bare sånn, en evig lang vignett som sånn der, så på en måte kanskje ikke er liksom, det er noen som noen har produsert eksternt igjen, sånn for 5000 spenn, så sånn, må vi sitte og vente på den, og så er det sånn, alle gjorde det, og så er det sånn der, det slår med som podcasten, og alle har liksom sånn samme type logoer, og det er sånn, sikkert å få inn for radio og TV-verden, at du går inn i en sånn persona som tenker at dette her er sånn både de som har ansatt meg, og de som hører på forventer at jeg skal være på en slik måte da, fordi noe som er på det eneste viktige, altså riktige området å kanskje være sånn, er hvis du er et nyhetsanker. Ja, ja. Der kan du spille til de spirillene. Ja, og det bør man nesten gjøre også, for det er sånn, der kan det være greit å ikke være for rabagast. Ja. Men de har jo liksom, i hvert fall innenfor TV, sånn, så er det litt sånn her, er man på noen seminar, og så er det en eller annen guru som skal fortelle deg hvordan du skal være på scenen og sånt. Jeg husker jeg fikk litt sånn, Hvem var det? Ja, jeg husker ikke hva han het, men jeg fikk litt sånn, jeg ble litt sånn, jeg kan fort, hvis jeg ser noe som jeg føler er vranglære, ja. Ikke bare for meg, men for de andre i rom og sånt, kan jeg fort bli litt sånn rebelsk. Ja. Og da, vi var på et sånn TV2-seminar, hvor det var en programleder-coach, ja. som på en måte leverte gjerne mange ting som konkrete sannheter. Og da kjente jeg etter liksom, 10-20 minutter der, så kjente jeg, faen, nå må jeg liksom komme med noen motsvar her, for dette, det er mye bullshit, synes jeg. Mm. Så da var jeg sånn, nei, men det mener ikke jeg stemmer i det hele tatt. For det du sier der, det har jeg absolutt aldri gjort, og det kan godt være at det er noe i det, men det å si at hvis ikke man gjør det, så skjønner folk ikke en drit eller noe sånt.
Och så var det ett land man skulle. Det var noe med at du måtte finne hvilken fot du gikk først med, og så sier jeg bare, du, come on. Og da så jeg liksom at han, programlederansvarlig for TV2, var litt, sånn, litt brydd. Men jeg var sånn, nei, så skulle han ha meg opp på scenen da. Og så var han sånn, ja, hvilken fot går du med? Så sier jeg, nei. Så gikk jeg bare frem, da mens jeg sa liksom en replikk. Så han sånn, ja, du går med venstre. Og så sa jeg, ja vel. Og så gikk jeg ingenting, sikkert gikk med høyre. Ikke med vilje, men bare sånn, da gikk jeg med høyre først. Nei, men du går med venstre. Så, ja, det er greit. Det er greit, ja, men så går jeg med venstre. Men hva betyr det? Mm. Skal jeg stå på scenen og tenke på det også? Hvilken fot går jeg med? Mm. Jeg skal ut der og underholde. Jeg kan ikke tenke på faen hvilken fot jeg går med. Og det der er sånn, jeg tror folk tar med seg inn, som gjør at de blir mindre frie, mindre autentiske, mindre seg selv. Mindre sikker på seg selv, kanskje. Altså. Ja, for hvis du skal komme inn der, så må jeg, faen, hvilken fot gikk jeg med, og som jeg husker, og som jeg husker alltid enda liksom lyst på setningene, for det liker folk. Eller alle de der fucking rare reglene som i hvert fall sånn oldtidens TV, oldtidens radio, hadde som sånn dogmer. Sånn en radioprogramleder, eller en TV-programleder skal være sånn. Og så er det liksom noen som fremdeles rir denne hesten der, og da blir jeg liksom forbannet, for jeg er sånn, da får vi bare en sånn masseprodusert batch av Monkeys in a Suit, da. Så kommer ut og sier, det er fredag, og nok en aften med sprilske dansere, og kan vi få noen mennesker inn i skjermen her etter hvert, eller? Alle blir maskiner og roboter. For det er litt interessant, det med mengdetreningene, det er jo, fordi jeg kan også huske, jeg visste ikke så godt til den bakgrunnen din, for jeg bare sånn visste deg liksom som radiohumorist, og som stuntreporter, kvikke replikken og den type ting. Så sånn, ja, ikke sant? Da tenker man, han er talentfull. Mm. Han har liksom noe, altså på en måte, her er liksom, han har det bare liksom liggende for seg. Så går han på TV, og så bare sånn, jøste faen så god han var på TV også da, ikke sant? Han faen for talent, liksom. Ja, ja. Og det er det første man tenker sånn der, overnight success. Ja, ikke sant? Ja, ja. Og så bare, han er jo skapt. Han er jo bare en sånn født entertainer, og er jo sånn heldig å fått. Jeg tror det liksom ligger en sånn liten trøst i oss, og sånn der, blant kolleger, folk som driver mye av det samme, sånn der, ja, men den personen der er jo bare talentfull, og har jo på en måte noe ikke jeg har, så jeg skjønner jo veldig godt at noen bare får det til med en gang. Ja, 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 han ble jo bare fisket, han sto og fortalte vitser på fisketorget, så bare var det noen som sa sånn, hey, you going to the big leagues, kid? Hæ, meg? Ja. Nei, og, men de historiene, de vil jo folk ikke høre, sånn. Det, og jeg kjenner at jeg ikke er så sånn interessert i å fortelle selv, selv om man kan bli irritert over det. Man har jo lyst til å si sånn, du, jeg har drevet med dette siden jeg var 13 år gammel. Mm. Altså, jeg har stått på scenen og jabbet siden jeg var 13 år gammel, i en eller annen form. Og det at jeg på en måte da, i en alder av 21, leder et TV-program, det for meg da, det var ikke så sykt å tenke. Men for alle så er det sånn, hæ? Hvordan i helvete, så har du lyst til å si sånn, men jeg har gjort 300 shows før dette, men du sier bare sånn, ja, jo, takk, takk. Ja, du får et naturtalent. Jo, jo, tusen takk skal du ha, det er veldig snitt. For du orker liksom ikke å ta den der, hør her, den der Tyra Banks, you don't know where I come from, you don't know my story. Du må ha et par øl og gå litt annet hos deg, så kommer den. Du vet da, faen, kan jeg ha vært gjennom? Ja, det er jo, jeg vet ikke om folk flest tenker det, men sånn, det er jo første gang man ser noen på TV og kanskje ikke har hørt om det før, så tror man går ut fra bare sånn, ah, den person, enten tenker man sånn, helst ikke for en morsom, talentfull person, eller så jeg tror veldig færre tenker sånn, her må det ligge mye arbeid bak. Men det tenker ikke folk på, ingen tenker det rundt noe. Øyvind Munn, så flink han er for programmet, han må ha jobbet mye med sikkert lokalavis, gått over på lokale radioer, liksom, ja, ja, ja. Han har jobbet stegene, ser jeg. Ja, ja, jeg ser hva som ligger bak her, det ser jeg veldig klart for meg. Men det slår meg alltid, for jeg får veldig mye DM'er fra unge mennesker som, ja, som jeg tror da har bare lyst til å bli kjent, men skriver ting som, hvordan blir jeg programleder? Ja. Og så de gangene jeg på en måte føler meg frisky, så svarer jeg. Og da sier jeg bare sånn, for det første, hvorfor vil du lede program? Altså, hvilket slags program er det? Altså, har det ingenting å si, er det like mye Naked Attraction som vinshow på NRK? Hvorfor vil du være programleder? Og så nummer to, så er det sånn, men hva har du kommet med? Hva vil du fortelle? Hva er det som gjør at vi skal se deg på TV-en? Hva er det du liker? Hva interesserer du deg for? Brenner du for noe?
Og som oftest det bare sånn wishy-washy svar, sånn, nei, jeg liker jo å være foran kamera og sånt. Så ja, ok. Men fordi alle godene det gir, eller oppmerksomheten, for det, da kan jeg si at hvis du får en lucky break, og kommer det på et eller annet show, eller annet, og du ikke har noe å melde, du har ingen fundament, så er du ute like fort som du inne. Men hvis du har noe som du fucking brenner for, så du helt enkelt holde fast ved siden av TV-en, da begynner vi, da har vi en start i hvert fall. For det at, jeg tror at hvis du kommer inn der, gjør det kjempebra, og så sier alle sånn, ja, han er fantastisk, hva skjer nå, hva er det nå, hva kommer nå? Og så kjenner du inni deg selv, altså, jeg har jo ikke noe mer. Jeg vil jo bare, tror jeg er ekstremt stressende, en kilde til en relativt angstfull tilværelse, for at alle forventer et eller annet, hva kommer nå? Og så vet du så godt med deg selv, jeg har ingenting, jeg driver ikke med noe humor, eller skriver ikke noe, eller liker ikke noe sånn spesielt. Jeg bare liker å være på TV. Jeg synes det er skamfett. Det tror jeg er... Ja, det er litt sånn som... Du sitter en scoring i krysset på fotballtrening, og så du skal spille på Real Madrid. Dritfett, så kommer du på banen der, så tenker du, hva i helvete gjør jeg her? Jeg kan ikke drible for tre flate ører. Jeg bare satt den der flaksende... Jeg hadde den der utoverskruen i krysset en gang på trening. Det er det jeg har. Da er du... Ja, det er imposter-syndrom. Jeg tror jeg kikker ganske greit inn da også. Det bedragersyndromet, det er så artig at liksom alle har det. Ja. Men det kanskje kikker inn på liksom litt sent tidspunkt for enkelte. Da. Ja, ja. Litt, eller kanskje, vet du hva? Det er noe som de aldri kikker inn på. Ja, men vet du hva? Jeg tror kanskje ikke alle har... Jeg går bare så utifra det, for jeg har alltid hatt bedragersyndrom. Sånn jeg har jo ventet... Helt siden jeg begynte i NRK, 22 år gammel, hoppet ut fra en filmskole som jeg sugde ballet. Ja. Apropos startlønn, tror jeg hadde 240 000 i årslønn i NRK 1. Jeg bare sånn, holy! Ja, ja. Hvordan skal du bruke alle disse pengene? Ja, ja. Og alle andre hadde sånn 6 000 i måneden studielån. Jeg hang bare med studenter, så jeg var helt kongepinn på byen. Ja, ja. Og da tenkte jeg... 5 000 i leie og... Det var bare vasset i penger. Ja. Og så sitter jeg da husker jeg det første bedraget, som bare sånn der... Nå venter jeg på sånn, nå det er oppsiget. Så var det første sånn prøvetid på 3 måneder. Nei, det kommer aldri ut å gå. Altså, her kommer folk til gjennomskuren på et eller annet tidspunkt. Bare, hva er det egentlig du kan? Jeg må labbe jævla forsiktig rundt i gangene her, de 3 månedene. Så de kan ikke glemme meg. Nei. Kan ikke glemme de meg. Og så går det dessverre noen år, og så er det sånn der... Og så finner du ut bare sånn... Hva skal jeg si der da? Sånn at du er forbi et sånt... Eller for nye sånne bedragegreier, altså sånn der at... Jeg vet ikke hva jeg skal si, at det kanskje gror deg litt fast. Jeg hadde et eller annet jeg skulle si, men det forsvant litt fra meg, men det her bedragssyndromet er sånn, det er sånn, jeg kjenner NRK, helt oppi sånn toppledelsestillinger og sånn. Han ene sa det jævlig godt, før han fikk en liten breakdown selv. Han sa sånn der, jeg venter bare på at liksom redaksjonssjefen skal komme til meg, bare sånn sånn, du er ikke i stand til liksom å prosjektlede disse TV-prosjektene her. Ja. Altså, hva er det du egentlig kan? Hva er det du, så han... Og livredd hver eneste dag kan du på jobb. Ja. Det er en fæl følelse, altså. Ja, det er en fæl følelse, men jeg tror det, altså, jeg tror alle føler på det til en viss grad, men så tror jeg, sånn som du snakker om, sjefer, folk i lederstillinger, til dels folk i underholdningsbransjen og andre bransjer, kan kjenne på det, fordi det er gjerne få folk å preike med om det. Altså, det har jeg alltid syntes var tungt, altså med min reise, så jeg har aldri hatt noen nære personer i livet mitt som jeg kunne snakke om som kan i det hele tatt relatere det hele tatt til det jeg måtte gå igjennom. Okay. For, sånn som da jeg hadde lyst til å slutte i Senkveld for eksempel, bare for å ta noe av det nyeste. Sånn, hvem skal jeg snakke med om det? Ja. Hvem skal jeg si? Da er jeg keen på å gi opp drømmejobben bare fordi at jeg synes det ikke er noe gøy. Nei. Men hvem skal jeg si det til som kommer til å si noe annet enn er du helt syk i hodet ditt? Så han sa det til liksom familien, og de var sånn, hæ? Ja. Det er verste folk du kan starte med. Hva kan du snakke om? Du er kjempeflink og bare sånn, ja. Ja, det funker. Nå må du slappe av, liksom. Og veldig mange sånne ting, og som en leder, som kanskje til og med ikke har noen over seg, som er sånn, ja, men hvem faen snakker jeg med? Jeg kan ikke snakke med de ansatte om shitten min, liksom. Nei. Så da går du liksom rundt med sånn, faen, ja, men da, jeg har jo ikke svarene på dette her. Og jeg har ingen å snakke med heller. Så er god, så har jeg ikke kontroll, eller for lite kunnskap, eller... Men så innser man kanskje ikke
då att men det är ingen annan, det är ingen annan som har heller. Och du är den jobben här för du du ska finna ut det. Mm. Du har inte svaren. Som stand up komiker biten där är det kanske ett visst miljö med likasinnade som du kanske turnerar med eller möter ganska ofta som du kan sparra lite med och bara sån sån ja, men det blir ju på något sätt en för det humortekniska. Ja, okay. För där och gärna humorister är ju säringar generellt sett. Alltså mig inkluderat. Indeed. Så det är ju den här spör du, vi säger alla samlat mot det tre av mina närmaste humorvänner runt ett bo och spår har jag väl gjort så vill de tre sagt helt forskjellige ting. Helt forskjellige ting. För en menar jag bör gå den vägen, en menar jag bör gå den vägen och tre menar att du är ju jävla flink den tre tingen, det är det du bör gå för. Mm. Så ja, du är liksom helt, du är liksom efterlatt till dig själv sånt till syvende och sist hela tiden och då är det lätt gjort att tänka på den här helvete då. Hvis ikke jeg vet, så då vet ikke om jeg klarer å fake det heller på en måte. Hvis jeg, til den senkveldbiten, altså, det sånn til de som lurer på det, altså, vi har ikke vært nære kollegaer, altså, vi har jobbet i samme sjappe som Petre en liten periode. Vi har hatt kontakt. Vi har spilt fotball, vi har tatt noen kaffekopper, vært litt sånn på hils her og der, og møtt hverandre med gjennom mellomrom. Så har det aldri vært sånn nærme, så vi kjenner hverandre liksom, på et sånn visst sånt nivå. Og det er sånn, og det som jeg kjente, det lille jeg kjente av deg og så av deg, og hvordan du utviklet deg liksom i TV 2 og Idol og sånt, så husker du når du kom til Senkveld, så var det et eller annet som bare, jeg tror jeg sa til kona, så bare sånn der, det er et eller annet som sier meg nå, altså bare se på liksom, bare, det lille jeg kjenner til Stian nå, det er et eller annet på kroppsspråket hans, jeg tror ikke han har det så veldig godt i den Senkveld-jobben, jeg tror ikke han, jeg ser ikke helt at han koser seg, sånn som jeg mener liksom, i underbevisstheten, at når jeg vet Stian koser seg, så koser han seg sånn, og jeg ser det ikke helt i den Senkveld-jobben da. Nei. Så jeg vet ikke hvor lenge liksom, du brant inne med den, med den där detta här är inte program jag ska vara i. Ganska kjapt. Ganska kjapt kände jag det. Hur många år var det? Nej, jag var där i 6 säsonger då. Så det blir ju då lite över 3 år. Jag var där i 3,5 år tror jag. Ja. Nej, så jag skönt ju ganska kjapt att detta här kommer inte att gå. Kände jag. Rättsats. Och likväl så tar det så är det som på att man ger en chans också. Ja, för det att man har ju lust att det inte ska stämma det man känner på. Mm. Alltså det är ju det största önsket. Kanske är bara överreagera här eller kanske man bara kan flicka på någonting och så ordnar det sig. Jag husker vad hette talkshow du hade för det? Stian Blipp show. Stian Blipp show. Ja. Det borde jag huska. där menar jag huska att där kostade du det. Ja, kostade dritten ut av mig. För det var ett show liksom i din regi. Med din tøys, ditt opplegg, en drøm og en forventning om du så for deg hva produktet skulle bli. Ja, det var litt mer avantgarde. Ja. Ja, litt mer frem i skoene. Mm. Nei, jeg angrer ikke på noe i min karriere, men det er det eneste jeg kan finne på å angre litt på, at jeg ga vekk det showet for sen kveld, på den tiden der. Det kan jeg kjenne litt på. Jeg husker... Det var en eller annen gang du var gjest i Petremorgen, og så tok vi en kaffe på Marienlyst, og da var det, da hadde du det showet der. Ja. Og så sa jeg bare sånn, men hva skjer, hva er liksom det neste for deg når liksom, Idol eget show er liksom, og da var det er sånn der, i underholdningsbransjen, så er det på en måte, det var sånn, da i hvert fall veldig sånn hierarki, at alle skulle opp til fredagskvelden. Ja, ja. Og NRK, alle skulle opp på fredagskvelden på NRK, det som topp ofte på nytt og nytt og der, ikke sant? Eller et lørdagsshow. Og på TV2 så var det sine egne der, sånn til senkveld, liksom, både hvem skulle ta av liksom, den biten der. Så snakket, husker vi snakket om sånn der, men er det som det er senkveld du skal til, liksom, er det det som er destinasjonen din? Så da tror jeg du sa sånn, ja, det er jo basically det er jo der. Det er der man skal ende liksom, som det største showet. Det mener jeg husker på en måte, det var en oppriktig liksom, et ønske fra din side. Så det er jo... og jeg hadde jo på en måte, da jeg startet med TV, jeg er veldig glad å sette meg i håret til mål. Egentlig bare for å ha det. Altså, det... Og det var sånn, jeg skal til over senkveld en gang. Tenkte jeg da jeg begynte med TV. Ja. Og det var bare for å ha en sånn, et eller annet å se opp mot. Ja, at ikke man bare liksom, dasset litt rundt, og ja, dette var gøy, så prøver vi litt dette her. Og, så da var det jo sånn, når jeg fikk tilbudet der, at det var nesten umulig å ikke si ja. Men helt ærlig, var det da som måtte den, var det en enorm overraskelse og en sånn point of no return når du fant ut at du skulle være programleder sammen med en makker? Var det et, på en måte et sånn turn-off-punkt? Ikke med at, i makkeren seg selv, som er jo en, hun er jo kjempebra, men altså, typ at det var ikke det du så for deg? Nei, altså, det jeg på en måte ble forespeilet
var jo at at det skulle hete Sen kveld med Stian Blipp. Og at det skulle være en svær gjeng som lagde det, med på en måte, som hadde forskjellige roller da. At vi skulle ha liksom person A som gjorde den tingen, person 2 som på en måte gjorde de morsomme remote-intervjuene, person 3 som var en gøy bandleder, og så videre. Det skulle være et slags sånn rikt økosystem der, da. Men at jeg skulle lede det. Og så er jo, altså, sånne fredagsunderholdningsprogram har jo tendens å bli veldig sånn politiske i prosessen. Det handler ikke alltid om på en måte underholdningens... Det er ikke underholdningsguden som rår, det er mer politikkens gud som rår det. Ja, hva mener du det er med type gjestebooking og sånt? Nei, ja, med alt sånn, hvordan skal det se ut, hvem skal være der, hvordan skal en programleder være i dette programmet, hva skal den signalisere, sånn at du merker, eller for jeg merket i underveis i prosessen at sånn, men vi jobber ikke nå for å lage det beste underholdningsprogrammet. Vi jobber med å lage et produkt som er veldig spiselig, rent politisk. Altså, at ingen skulle på en måte synes at dette var en helt crazy omveltning, at ingen skulle synes at det ble for crazy, eller for... sånn at jeg merket bare at veldig tidlig, at nå jobber vi egentlig med å bare ikke gjøre at folk blir for leise for Thomas Harald sluttet. Og det, allerede, det var egentlig det som var et sånn turn-off for meg med en gang. At det var sånn, jeg ble forespeilet at her er det bare å ta med seg sleggen, og så river vi ned alle veggene, og så bygger vi et nytt Senkveld. Ja. Og så ble det til, vi må bare sørge for at folk ikke blir for leise for at de andre gutta stiger. Så vi må ha Camp Senkveld, vi kan ikke liksom fucke for mye med oppskriftene her. Og når folk måtte ha roet seg litt, så kan vi begynne å flikke. Og så er det bare at, så kommer man i gang, og så ser man, ja, men dette funker jo det. Det er bare å ta på seg de forrige gutta sin dress og sine sko, og så går det fint. Og så er det liksom, if it ain't broke, don't fix it. Ja, men for faen, vi trenger jo ikke noe nye ting. Det går som faen. Det går kjempebra. Jeg fikk jo bokaler på julebordet, kjempestemning. Og hele tiden så kjente jeg sånn, men det var jo ikke dette ville. Nei. Altså, hatten av å bøye meg i støv for det Thomas og Harald lagde, fantastisk. Jeg unnet på en måte de også, og på en måte få pakke inn deres produkt, sitte det på hyllen, det var det. Det var så utrolig populært også. Det var det store kanskje, problemet til TV2 også, at de fikk en sånn her frykt for at de skulle devaluere produkter på et vis. Ja, og jeg tenkte sånn, putt det opp der det hører hjemme, ja, på The Hall of Fame, og så hvis vi er seriøse på dette, må vi prøve å lage en ny statuett som kan få stå der de 10 neste årene. Men så ble vi på en måte bare en del av den forrige pakken, følte jeg da. Og det var ikke alle som følte det, så det var nok definitivt en slags sånn overkunstnerisk instinkt som jeg tror kikket inn hos meg. At det var den der, dette var ikke det jeg trodde det skulle være. Og da kjøttet jeg ned liksom ganske, ganske tidlig, tror jeg. Så da går du i produksjonsmodus og bare leverer dagsverket? Ja, eller? Og så blir man litt skuffet over seg selv på det også. Ja. Og så prøver man kanskje litt til, og så merker man at stemmer det, for at alle de nye crazy ideene, de går ikke. Og så får man liksom en ny sånn, ok, fuck it, I'll get with the program. Men så er jeg dessverre skrudd sammen sånn at det gnager på meg da. Det er som det hele røde tråden din gjennom alt du har gjort, at hvis du ikke får satt noe egenart på det, så er det bare en jobb. Ja, ja, og dette ble jo holdt veldig imot meg, den uttalesen her som jeg hadde til VG, tror jeg. Men jeg sa det at... Hvordan da? Nei, jeg sa setningen, det er ikke viktig for meg å være på TV. Og det ble på en måte holdt mot meg som at jeg likte ikke å være på TV, jeg likte ikke å være på TV. Og det jeg mente med det var jo sånn, jeg liker å skape underholdning, punktum.
Om det er på radio, om det er ned på salt i saunaen der for 100 stykker i håndkle. Uansett hvorfor, det er det jeg liker. Skrive, lage, framføre, gjøre noe som kan på en måte skape noe som ikke var der før. Ta noe som ikke er noe, og gjøre det til noe, og se om det funker. Det er det jeg liker. Og det er ikke sånn at jeg må være på TV for å gjøre det. Og det ble jo veldig sånn, ja, du vil ikke være på TV, du. Det er ikke det jeg sier. Men det er litt av grunnen til at jeg har kommet der jeg har kommet. At det å være på TV, det er ikke drivkraften min. Det er ikke sånn at jeg er villig til å gjøre hva som helst for å være på TV. Hvis jeg kan velge mellom å gjøre den tingen jeg elsker, men da kan jeg ikke gjøre det på TV, da vil jeg heller gjøre den tingen jeg elsker, enn å være på TV og gjøre den tingen jeg ikke elsker. Men konsekvensen av å være 3 år og så gjøre den jobben, og så merker liksom nesten fra dag 1 at det sånn, ok, ble du liksom litt lei, altså det TV-format, eller ble du sånn utbrent på TV? Da? Ja, ja, ja. 100%. 100%. Ja. Men det er jo bare fordi at det er den der konstante følelsen av å gå litt på kompromis med seg selv hele tiden. Og jeg har i hvert fall prøvd etter beste evne å liksom være autentisk så mye som jeg klarer på de plattformene jeg har vært på. Og jeg merker at det er et fysisk gnag når man ikke får være autentisk. Hvis man sier noe i åpningsmonologen, og så er det sånn, men det kan ikke vi si. Så er det sånn, det er jo det jeg føler. Det er det jeg føler jeg har lyst til å si om dette her. Nei, men det kan vi ikke si, vi må si noe annet. Så skriver du en eller annen generisk joke som ikke sårer noen, eller som ikke er noe brål på. Ja, den går vi for. Ok, jeg er helt konge. Det klarte ikke jeg da. Og det betyr jo ikke at senkveld var noe dårlig, eller at noe var dårlig ved det. Men det betyr altså at jeg klarte ikke det. Det var ikke for meg. Jeg evnet det ikke. Men var det programmet gikk av da? Eller når var det du sluttet der? Var det i år eller fjor? Fjor. Faen, går så fort, du. Ja, du glemmer jo helt. Ja. Ok, og da fant du kjærligheten med, eller da hadde du allerede begynt med podcasting parallelt da. Så du fant liksom noe, du fant liksom på en måte, her er jeg på jobb, her er passionprosjektene. Så jeg lagde jo, så vi hadde Nederlandslaget, og så hadde jeg også dette prosjektet Rikets Roast, ja. Hvor vi roastet kjennelser og sånt, som jeg følte jeg måtte ha på siden der, bare for å få ut noe agg. Det ble din cageball. Ja, det ble min. Du får stive ut litt. Ja, det var onsdagsrøgbyen min. Nå skal du faen høre. Men det var det som var på en måte, det som gjorde at jeg skjønte at det ikke kom til å gå i lengden, for det at du har en superintensiv jobb, og så fikk jeg kid, og så skal du fremdeles ha det der utløpsstedet, som jeg var i hvert fall veldig avhengig av. Et eller annet sted jeg kan putte alle disse ideene som kommer inn i hodet mitt hver eneste dag, som ikke er plass til på jobben min, på en måte. Hvor skal de få lov til å være? Og da måtte jeg liksom finne så veldig mange andre steder de kunne leve på, og da skjønte jeg at det går ikke an å ha 4 jobber og unge og full pakke, det er ikke sjans. Så da ble det sånn. Men det er jo ikke sånn at den TV-exiten, sånn, de 3 TV-årene, sånn, det kulminerte jo selvfølgelig at det liksom ble drittlei TV og sånt, men sånn der, til det du snakket på Lindmo og sånt, så kulminerte, var det liksom en start på at liksom det er sånn, finne seg selv på nytt type ting? Ja, altså, jeg tror jo at definitivt at i midten av senkveperioden så begynte det sikkert dette her utbrent kjøret. Ja. Hvertfall når du tenker tilbake igjen til sånn, hvordan jeg følte meg, hvordan kroppen var alt mulig. Jeg begynte nok sikkert der, og så har jeg bare brent på litt videre, helt til det så fullstendig stopp. Altså for det... Jeg hadde siste sendingen min, sånn 2. mai eller noe. Ja. 3. mai satt jeg i en buss på vei opp til Ikke lov å le på hytten. og skal prestere, altså da må du også prestere. Ja, ja. Og på fredagen så satt jeg i gang med prøver på Cirque du Blip sceneshowet. Satan. Så da var det liksom... Det var ikke noe videre. Nei, det var ikke mye pusterom. Og så rett på premiere etter sommeren. Han spilte 70 show av Cirque du Blip. Og, Jesus. Fy faen. Recipe for disaster. Sov du godt har du sovet godt de siste årene? Ikke i det hele tatt. Nei, du har ikke det? Nei. Så, jeg har ikke sovet på 4 år.
Du sover skikkelig, skikkelig dårlig? Ja. Det, altså, det jo bare sånn, det starten på all, all fanskap da. Ja, for du klarer jo det. Du klarer jo lite søvn i en god periode. Ja. Men du klarer ikke lite søvn når du jobber revn av deg, har kids. Samvittigheten der. Altså, ja, ja. Du sånn prøver å trene litt inni der. Så det bare sånn, du knuser kroppen, sover lite, knuser kroppen, sover lite, knuser kroppen. Du bare ligger på sånn 0,7% minus hver dag, og den kulminerer i ja, 700% minus til slutt. Du hadde sånn snatch-collasjer, sånn. Ja. Me. You're coming to London. I'm coming to London. Ja, men det jo helt sprøtt. Men det sånn, det tenkte jeg sånn med Lindmo. Hadde du bestemt deg for å prate om det der, eller kom det organisk som bare helt tilfell, visste Lindmo om det? Så? Nei, altså, hun visste at jeg muligens kom til å snakke om det, for jeg var i research-samtale, ja. Og så snakket vi om det vi skulle snakke om i Nederlandslag og sånt, og så sa hun at du, det kommer bergenser etterpå som skal sitte der, og hun syntes det hadde vært hyggelig om du liksom, ble sittende, for hun ja. Skulle fortelle litt og sånt. Og så spurte hun bare, liksom, ja, har du hatt noen greier og sånt? Och så började jag liksom att fortälla lite och så märkte jag sån fuck jag bara fortäller det till hon researcher för så sån. Ja, så varit tuffa tider och sånt. Så jag är komfortabel med att sitta där så i alla fall. Och så sa han liksom, ja, är det nog du är keen på att snacka om själv? Så sa jag, det vet jag inte. Det måste nästan jag måste få låta föla på om det rummet där är riktigt och tryggt. För så nummer 1, jag har inte så ta något veck från historien till andre gjesten, ja. Og nummer 2, jeg vil ikke at det skal komme fram feil på en måte. Altså, jeg har ikke så kommet der for å prate om det. Mm. Hvis jeg merker at det et eller annet jeg kan hekte meg på, og jeg kjenner at her det rom for å snakke om det, da gjør jeg det. Så det var på en måte, det var spillereglene før vi gikk inn der. Tenkte du sånn lenge før det, at på et tidspunkt så må jeg vel si noe, altså at du hadde behov for å si noe bare for å få da skulderen dine på ja, et lapis, så sånn bare, hvilket forum skal jeg bruke det da? Ja, for jeg sa jo til min kone og sånn på et tidspunkt sånn, for det er vanskelig når telefon ringer 15 ganger om dagen, ja. Mailer pumper inn og folk liksom, hei, hva skjer? Hvorfor svarer ikke du på mails? Eller, så er det sånn, til slutt så sa jeg til min kone, du, jeg har lyst til å bare legge ut et Instagram-innlegg liksom, for at nå jeg er så lei av å komme unnskyldninger, og liksom, det bare stresser meg. Mm. Følte du jo med meg i sommer og sånt, når jeg møtte deg på den sommerfesten eller noe? Jeg hadde meldt deg tidligere på våren, og så møtte du meg. Ja, men da var jeg midt i det, sånn. Så altså, jeg holdt jo på, altså, da tenkte jeg bare, jeg må bare komme igjennom i dag. Shit. På den sommerfesten vi var på Universal-festen, hvor vi møtte deg? Ja. Jeg må bare komme igjennom i dag. Shit. Det var greien. Sånn at ryggmarksrefleksen har jo vært sånn alltid vært, ja, hvis faen, la oss gjøre, for ønske og instinkt er jo det, men merker bare at det går ikke, det er ikke sjans det. Så det er sånn der, det er litt sånn som, jeg kan se for meg, når man slutter å si nei, og bare sånn postponer ting, og så møter man disse personene som har stilt spørsmål, så du møter, jeg antar ikke på hva du var inne på et tidspunkt der, ikke sant? Men først du tenker på det, så bare, å faen, folk kan sende meg en melding i mars, og så har jeg ikke på gitt deg noe svar på det. Så får du sånn samvittighetsgreier som kikker inn også. Ja, du får den der lille følelsen av at du har stått opp for sent til jobb. Ja. Der du får den mikrofølelsen hele tiden, sånn, åh, sånn her, fuck ja. Stemmer det? Den der lille hugget. Åh, ja, stemmer det igjen. Eller når du får melding på telefonen, det er det beste. Hvor er du? jeg fikk en her, jeg driver voicer et Amazon-program som kommer 16. desember. Spennende. Og skulle voice siste episode, nå gjør jeg så lite om dagen, sant? At jeg sjekker, før så er det sånn, ritualet, stå opp, klipp på ungene og sånt, og mens de spiser frokost, tar meg en kaffe og bare sjekker kalenderen, bare sånn, ok, greit, da har vi liksom kontroll på dagen. Men så nå gjør jeg ikke det lenger, sant? Og selv om jeg puttet tingene i kalenderen, så var jeg liksom på Lambasetter-senter, og tenkte, ja, nå skal jeg være god husfar, nå handler jeg inn for hele uken, og jeg stod med stappfull handlevogn midt inn på menyen der. Så kommer det en melding. Du er på vei, sant? Så tenker jeg, på vei? Hvor er det jeg skal være på vei nå?
Nej, alltså du skulle ju varit här voiceat liksom klockan 1 och det var klockan 1:15 så jag var okej. Jag tränger 20 minuter. Kastade all de varorna på bånen där. Chop chop rätt in i bil. Zoom. Oh, kom in liksom. Okej, det är klart. Det är klart. Denna person är jag hade det ögonblicket jag hade på onsdag då tänkte så fan är jag liksom på väg in i en sån stressfälla själv eller något sån där detta är ju sån one man show. Gjør regnskaper selv, ja. Bookinger selv, liksom, noen matsourcer på et tidspunkt. Da. Ja. Vi skulle ha en prat på onsdag, og da hadde jeg klokka en undersøkelse på Bærum sykehus etter der. Ja. Og i og med at vi flyttet den onsdagsøkten, så pulveriserte det hele tiden, så får jeg til en telefon da, bare sånn, hei, det fra Bærum sykehus, jeg bare sånn, ja. Ja, det er det. Ja. Jeg glemte meg. Ja, det går helt fint. Det går helt fint. Ja. Skal vi befinne en ny time til det da? Ja, det der, sorry det. Nei, ikke noe beklager. Hva skulle du sjekke for noe? Jeg skulle ta rattdataen. Ja, koloskopi. Rektoskopi? Ja, koloskopi, er det samme? Det er samme, ja. Jeg har hatt en runde allerede da. Ja. Men det har du ikke, du må jo faste i fan 18 timer. Sånt, ja, men... Så det var, du var ikke fastet, du? Nei, jeg bare, første gang var det så bare dreit jeg. Tilfelligvis på morgenen. Så får jeg beskjed når det der helvetes røret er oppe ja. Og bryr beina der. Og, ja, fy faen. Jeg tok det for 5 uker siden. Og du gjorde det? Ja, ja. Ja. Det var... Hvor mange var i rommet? To? Jeg tror jeg hadde 5-6 stykker. Ja, det var et evenemang da, husker du? Så hun ene... I dag skal jeg støke han av Wolfgang Wick. Hvem har lyst til å være med? Fy faen, det er bare sånn der... Trine, kan ikke du hente hun Stine og Anders også, så de som får se på det her? De hadde jo veldig lyst til å se på det, jeg flere. Og så tenkte jeg sånn bare, er det en spesiell case? Er det faktisk sånn? Og så er det sånn, så står hun med Stine hele tiden sånn, husk å puste da. Og jeg får litt sånn... husker du sa en morsom ting hos Lindmåte, sånn, selv når liksom, der sykebilen kom og hentet deg. Sånn, skal du køde litt, ja. Så kommer showgen litt inn. Jeg har så litt sånn showgen, så på en måte når ting blir for alvorlig, så skal jeg myke opp med litt humor ja. Og flørte litt, og ikke sant, være sånn... så er det sånn, ja, jeg har sett seg, ja, sånn, oi, ja, så her er det bra, jeg har trent pilates, så er det sånn, her kan jeg få brukt for de ferdighetene, sånn, så bare, hun bare sånn, nå må du huske å puste, jeg bare sånn, bare puste, og så kommer det greia, og så bare, satan, og da var det, ja, da var det alle skulle bort og kikke, og opp eller sånn, så det er, det var en sjelsettende opplevelse. Men det er jo først, det er kult å se 4K live feed fra tarmen din, da. Det er ganske stort. Du livestreamet det, sånn, sakte ting til meg selv. Ja, Twitch. Men jeg synes det var helt sykt å se på det. Så du på bildet på skjermen? Nei. Gjorde ikke? Nei, jeg fikk ikke tilbud heller. Gjorde ikke? Jeg fikk jo se live hele opplegget. Å, helvete. Og det var helt science fiction. Shit. Jeg fikk til og med skryte på tarmtåtene mine. jeg tar det kan få jeg. De bare sånn, her var det, det er jo en veldig fin tarme. Takk skal du ha, jeg har pyntet meg. Jeg fikk kjempeskryt for å ha tatt den klysteren før timen, som jeg ikke hadde tatt. Klyster? Ja, du skulle tømme tarmen. Ja, men jeg fikk jo to sånne pico-prep-poser som vrenger deg til helvete. Altså, ikke bare sånn, jeg tror meg på do, det er bare sånn, reven brekker seg. Fy faen, altså sånn anti-modium liksom. Altså, jeg måtte ta to poser, jeg måtte ta en klokken 6 på kveld, så måtte jeg stå opp klokken 4 på natten og ta en ny. Så jeg satt jo, når hele huset sov, klokken 4 til halv 6 satt jeg, dreit sitt uvær, bare for å være klar til den greiene. Så når jeg kom opp der, jeg var ikke spist på 18 timer, jeg var ikke et gram energi i meg. Altså, når jeg lå på den der, jeg var helt sånn apatisk når jeg lå med det. Bare kjør han inn og bare bli ferdig med det. Jeg må ha en bolle, bare bli ferdig. Jeg tror jeg tok en biff på kvelden, og så fastet jeg inn om natta, og så tok jeg en kaffe på morgenen, en helsikkes dritøkt, og så bare sånn, sa han sånn, nei, kjempe, det her tarmen er kjempebra, det er tømt og fint, det er sånn, klysteren har funket kjempebra. Ja, kaffen har funket, kaffe og snus. Det var bra, det ikke liksom, på en måte du fikk hele biffen ut igjen. Ja, ja, fy faen. Nei, her møter vi en antrikot på veien der. Er det Benny, hvis jeg er? Hva kalte du det? Rolos? Nei. Koloskopi. Det er koloskopi. Ja, det var det de kalte det hos meg i hvert fall. Jeg lagde jo et Instagram-klipp på det, som er rektoskopi, men det er kanskje ikke noe som heter det. Jo, det heter det. Kjært barn og mange navn. Ja, faen da. Nå får jeg et nytt klipp på det her nå, da, som kan legge ut på Instagram. Ja. Det er kjempestas. Koloskopi. Ja, for jeg elsker koloskopi. Jeg tror folk elsker sånn type, med en gang snakker om var det hemoroidesjekk, eller var det... Nei, jeg tok en sånn full helsesjekk, jeg. Og sånn full kreft hele bakka. Alt. Ja. Jeg var en hel dag oppe på Aleristad. Og det var nesten som slags helsespa? Ja, bare at de stikker ting opp i reven din. Altså, det var ikke en kroppsåpning som ikke var thoroughly undersøkt. Ja.
Var det før, var det når du var I god form, eller? Nei, altså, det var jo, så igjen for 5 uker siden, for jeg var sånn, jeg må bare sjekke at jeg ikke døende. Ja, for at kroppen var så fucket, at det var sånn, jeg må bare få det ut av verden. At sånn, når jeg begynner å få litt sånn angst og sånn, så må jeg bare, det kan ikke snike seg inn det. For det at når du, når du treffer veggen så jævlig som jeg har gjort, så begynner kroppen bare å gjøre crazy shit. Kan du beskrive hvordan det var? Altså fra liksom de første, nå det noe gærent her, altså noe annet enn bare å være sliten, trøtt, og hva det som, faen bare livet slitsomt, liksom, til på at nå, oi! Ja, nei, altså igjen, jeg har hatt enorm kapasitet til livet, til plutselig den der, nå jeg så sliten at jeg har lyst til å grine, liksom. Jeg har lyst til å skrike, men jeg kan ikke det nå. Det er ikke tid til det nå. Og den der sinnssyke, klaustrofobiske følelsen som bare kryper seg inn på sånn, dette, jeg kommer ikke meg ut av dette. Helvete. Og så glir det over til det sånn depressive tanker. Hvertfall for meg så var det sånn, jeg bare, hva faen er det? Hva er disse tankene, liksom? Dette helt merkelig. Begynte jeg som å tenke sånn, faen, kanskje familien hadde bedre uten meg, og altså, ja, bare sånn, jeg er jo bare sur og lei, og kanskje er det bedre om jeg bare stikker, liksom. Og altså, du bare blir helt sånn, kjenner ikke igjen dine egne tanker, kroppen oppfører seg jævlig rart. Merker ikke kona di her, da? Jo. Ja. Jo, men hun tenkte jo bare sånn, stresset, eller, ja. Men til slutt så var det sånn, jeg gikk jo trente I august, og bare gikk rett I canvasen. Og ble hentet til sykebil og så videre. Og da, etter den dagen, så har kroppen min vært helt fucked. Yes. Altså, siden august? Ja, altså, fucked. Hvorfor den da? Nei, altså på alle mulige måter. Altså sånn... Sånn styrke... Ja, altså, bare bli sliten av fuck all. Mage, tarm, alt oppfører seg rart, trykk I brystet, fucking muskelrykninger, Jesus. Altså alt mulig rart. Og altså, kroppen driver og produserer drittmye kortisol, kroppen når du ligger ned I sengen, så skjønner ikke kroppen det. Han bare sånn, nei, vi på jobb, vi så jævlig på jobb, vi. Så du prøver å sove, men kroppen sånn, vi har ikke tid til å sove, vi jo I fight or flight, vi skal jo enten fight eller flight, vi skal ikke sove, hva du holder på med? Sånn at du vet at eneste måten å bli bedre på å få hvile, men kroppen sånn, det har ikke vi tid til nå. For det står en bjørn utenfor teltet. Sånn at det en sånn ekstremt frustrerende tilværelse. Altså nå går det går jo bedre og bedre hele tiden. Og nå det sånn, nå føler jeg definitivt at hodet mitt godt over vann. Det sånn produktiv, kreativ, positiv, men den største frustrasjonen denne at jeg føler, altså jeg har alltid hatt full kontroll over kroppen min, på alle mulige måter, vært atletisk hele livet, ja. Og nå det bare sånn nå er det kroppen som sjefen føler jeg og den styrer hele tiden hva jeg I stand til å gjøre, og så når jeg ser når jeg liksom leser om folk som har vært på det samme og sånt så blir jeg sånn, helvete, det var et år. Altså, jeg har ikke tid til å... Altså, det det rammer som går igjen. Ja, noen for flere år, alt mulig. Men jeg håper jo og tror at I og med at jeg på en måte catchet og begynte å jobbe med det veldig hardt med en gang. For jeg var sånn, wow. Jeg har sett andre som har vært her. Og det tok lang tid. Så jeg gikk jo bare rett til psykolog. Begynte å jobbe hardt, gikk dypt. Og jeg har begynt å røske opp I masse ting samtidig som jeg på en måte... kuttet så mye kunder av jobb som kulminerte til at jeg måtte liksom, jeg merket når jeg skulle begynne med show igjen nå, for et par uker siden at det tror jeg bare å fuckings kaste bensin på bålet for det at jeg har dritlyst, jeg elsker å stå der til at jeg prøver et show, gjorde et show, gikk kjempebra men når jeg kom av scenen så var det sånn helt kollaps, altså ingen glede, ingen adrenalin, bare sånn jeg klarte det, nå må jeg sove I 15 dager Jesus. Ja, så da skjedde jeg sånn det for tidlig liksom det for tidlig men, sånn der, hvordan, det sånn der, det ene tenk på at man hører om disse tingene her og så tenker fy faen, jeg glad ikke det, jeg ikke en sånn person som, ja. Så plutselig så man der ja. Og sitter på TV og prater om det
Det så sprøtt. Ja, det helt fucket. Og det det som, jeg tror for de aller fleste som treffer der, de erkjenner ikke det før det går veldig lang tid. Ja. Altså, kan gå, du kan jo gå rundt og halte på det stadiet der, og fungere helt ok veldig lenge. Mm. Og jeg kunne nok sikkert det jeg også, etter at det måtte smalt, kunne nok sikkert fucking karret meg gjennom hverdagen liksom en stund. Mm. Men det hadde jo bare blitt verre og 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 verre. Og så er det at når kroppen kommer i den tilstanden der, så er jo den destruktiv, sant? Altså, det skjer destruktive prosesser inni kroppen din. Du kan utvikle autoimmun shit. Altså, du setter kroppen din i et stadie den skal være i en veldig kort tid. Ja, ja, ja. Den setter den i 24-7. Kronisk stress. Ja, ja. Og da er det sånn, da sitter du med å sove, så er det plutselig et aspekt ved livet ditt. Du sover dårligere, og du stresser mye. Altså, sånn, folk kan bli dritasjuke av det greiene. Det er feedback-loop, eller sånn der, de loopene som bare gjør ting på akkurat som motsatt. Altså, når du gjør bra ting, så bare blir du boostet på positiv måte. Men ja. Altså, det er den søvnbiten som gjør at du stresser med å få sove, som gjør at du blir sliten, og så bare baler det på seg i en sånn, i en endeløs spiral, da. Ja, ja, ja. Og så våkner du opp, og så faen, jeg føler meg dårlig. Hva, er jeg syk, eller er det... Mm. Jeg må jo være syk, for kroppen kan jo ikke være sånn dette her. Så bare spinner, hele tiden. Hvordan finner man sånn riktig psykolog og sånt også? For jeg har tenkt på sånne der psykologting tidlig, bare sånn der. Ja. Hvordan, går ikke liksom bare google psykolog heller, og så spør man sånn... For det må jo være en match, og jeg tenker jo sånn der... Jeg har møtt så mange psykologer gjennom mitt liv, jeg tenker sånn, i helvete, du burde ikke være psykolog. jeg kunne jo vært psykologen til psykologen, ja. På en måte, så sånn der, men som, hvordan fant du match der, liksom? Ja, altså, jeg visste jo, altså, jeg er jo veldig glad i psykologi. Ja, du er det? Ja, altså, sånn, jeg har jo, altså, en av mine sånne hobbyer på siden, jeg har jo, når jeg drev med trening, så er det sånn, leste jo mye anatomi og biologi, og ja, kult. Og prøv liksom å bli smart på det greiene der. Mm. Og samtidig også opp igjennom, så har jeg sånn lest mye psykologi, sosiologi, altså til og med liksom, koset meg litt med retorikk, lektyre og så videre. Mm. Sånn at jeg skjønte jo at her er det en slags aktiv tilnærming, så jeg trenger ikke å ligge på en sofa og snakke. Jeg må ha noen som går inn og jobber med skitten min, liksom. Så jeg gikk jo for en mer slags sånn, en psykolog som jeg ble anbefalt, som bare gikk til verks da. Ja. Bare sånn, ok, sitt ned, nå skal vi gjøre noen øvelser her, nå skal du vise meg noen ting, nå skal vi putte ting på riktig sted og sånt, og den aktive tilnærmingen der, for meg i hvert fall, fungerte helt sinnssykt bra. Men var du skeptisk i det du gikk inn i det der? Jeg var egentlig ikke det, fordi at jeg var på et punkt der jeg bare sånn, jeg trenger hjelp. Ja. Altså, uansett, og kanskje hadde rekt ut hånden da og sagt sånn, jeg kan fikse det, så ok, greit, please, gjør det. Så jeg var egentlig bare håpefull, og så ble jeg veldig takknemlig for at jeg merkte etter første timen at ok, dette er en som vet hva han driver med. Dette er en som vet hva han driver med, liksom. En dame? En dame. Ja. Men var det intimiderende, synes du? Sånn der, må du legge ut utrolig mye sånne ting som du kanskje ikke har sagt til kona en gang? Ja, ja, ja. Ja. Men jeg var så klar for det da. Ja, ok. Altså, jeg var på et punkt der jeg var sånn, det å være sånn sett der, det skremmer meg. Jeg vil ordne opp i det nummer en gang. Så jeg kom inn der veldig sånn... Ok, jeg vil jobbe. Jeg vil jobbe. Ja. Så uansett hvor mørkt og dypt vi skulle, så var jeg sånn, ok, fuck it. Jeg er med. Vi går ned der en tur, liksom. Og det var insane vondt. Hvordan da? Sånn at man sitter og snakker og griner hele tiden? Ja, ja, altså, jeg gråt hver mandag, jeg. Shit. Ja, ja. Altså... Du går dypt, lærer mye om deg selv, og hvordan livet er, og hvordan livet har vært, og du får deg noen sånne realiseringer som er litt overveldende noen ganger. Men for meg så merket jeg en helt sånn ekstrem forandring i noen ting, nesten sånn på dagen, som var helt sånn, som jeg klarte ikke å skjønne hvorfor det ble det, men det ble det. Altså, typ sånn relasjonen min til barna mine, for eksempel, har alltid vært dritbra. Ja. Men det var akkurat som at det løsnet et eller annet i meg som skapte en sånn ny highway
in till barna mina. Mm. Akkurat som att du på något sätt hade det var ett land slör som var trukket väck som gjorde dig mer tillgänglig eller och det märkte jag som väldigt fort att det är en sån helvete detta är ju supersnodig. Mm. Men det är någon såna ting och måten man på något sätt måten tankeräcken bygger sig upp I löpet av en dag, måten du på något sätt tar in motstånd och allt möjligt gradvis liksom förändrar sig väldigt sån märkbart så att jag faktiskt kunde tänka I mitten av dagen sån fucken hell. Nu idag känner jag mig dritbra liksom. Och jag börjar tänka på vad jag ska finna på liksom efter jul och så fra vara I ett sån mörke kor bara sån detta här detta är fan slutande till att du plötsligt är helt med på noten igen på måte. Önskar du längtar efter något du som du har lust på att vara med igen då. Jag har märkt mig på resa igen eller liksom föla. Så för mig var det ja, life changing shit. Jag syns det är så spännande för jag går studier och så bara höra om det och så tänka på det för att sån där vad är det som egentligen sker? Så på att ta det rummet då. Man går in I ett rum, sätter sig med en annan person som man knappt känner. Och vad man gör? Man sorterar lite tankar, och så säger man tankarna sina högt. Ja, och så bara som tänkte så och det bara det sig själv bara så att ord ut av munnen ska kunna lösa något som helst är ganska vilt att tänka på. Ja, alltså men I det så är det kommer det någon anerkännelser och erkännelser och du hör det själv si ting som kanske bara varit en sån fjärn tanke långt bak där som plötsligt nu står föran dig och du måste ta ställning till. Och du som är 40 år, jag som är mode strax 33. Det är så mycket drit. Det är så mycket grejer som du har tagit med dig och som du har på något sätt packat in I personligheten din som på något sätt har varit en överlevelsesmekanism som nu är på något sätt en personality trait. Mm. Och det är som börjar se på det grejen där och på något sätt packa det ut och varför har det blivit sån och vad är det sånt där vad är jag rädd för? Varför gör jag sånt där? Och det har det rätt föran dig där och kunna deala med det. Det är för mig var det sånt det var helt sinnessjukt ont, alltså sån själrivande man Gud ber dig så tacknämlig för det. Alltså sån ta väck smäll, ta väck allt möjligt. Mm. Men den här förståelsen för hur den jag är och hur den jag är I världen och med andra folk och I relationer mina det är sånt det unnar på något sätt alla. Alltså om du känner dig som alltså om du har på något sätt ett problemfritt liv. Mm. Allt möjligt så sån den övelsen där den kommer jag att ta med mig till liksom den dagen jag dör. Så jag kommer att fortsätta gå där på måndagar framvar. Varför en god stund till. Men alltså utan att gå I detalj på något smärts måte som mer makro generellt alltså handlar det om det där är det möjligt är det resultat inte möjligt för oss och var det orden du brukade slå in någon sån låsväck ting så putta ting I en kiste låsen hiven på havbunnen och så stänga ting ute man kan göra det I en viss period med att det att hvis man inte distans alltså grejer och koble om hjärnan på ett vis eller acceptera ting så hjälper liksom inte den bortstuvningen funkar inte längre. Nej alltså det som på något man säger är ju det att ja det kan man på något sätt men det officerar ju dig på en eller annan måte. Och det kan komma ut I en slags våldsam form via olika triggare för exempel. Alltså hvis du har låst väck något långt bak och så plötsligt så senare I livet så för exempel kommer du I förhåll och så är det någon triggare där som på något sätt väcker upp det gamla bajset som har lagt och sovit I 20 år. Mm. Så kan man vad fan är det här för något liksom? Varför blir det så okomfortabel runt den uppförsel eller och så vet man inte. Man bara tänker sån som 99% tänker sån, ja men det bara funkar inte eller vi är en dålig match. Alltså alla ting som man bara gör för att fortsätta och låta det där bajset sova. Mm. Istället för att bara sån pröva se lite inover och bara sån varför blir jag sån? Jo nej det för att jag likar att ha det på den måten eller så. Okej, varför kan jag inte slippa upp lite av det och det är ju där på något sätt på sitt terapi eller psykologer sånt hjälpa dig med att på något sätt få svar på de tingen då. Så att du kan
når du skal møte med disse tingene igjen, skjønner at ja, jeg vet hvor det kommer fra. Mm. Og jeg kan gi slipp på det. Jeg klarer ikke det sånn i dag, men dette er noe som jeg ikke trenger i livet mitt lenger. Altså denne kallet forsvarsmekanismen, eller denne delen av personligheten min som har vært nødvendig en periode i livet mitt, den trenger ikke jeg nå, liksom. Du kan slippe ned garden på noen ting, og bli et bedre menneske, i hvert fall i møte med andre mennesker. Så er det der, altså, det autonome, sånn der, hvis det ting man stuer bort, som også bare er redd for å konfrontere, så er det sånn, når de tingene dukker opp, så kan det, liksom, da kan man miste det eller klikke det som man aldri så for man skal gjøre, og det handler om sånn der, at man da skal lære seg at måte, når de tingene skjer, så handler du automatisk rolig, du stresser ikke med det, du er liksom ferdig med det, du har tenkt igjennom det allerede, sånn at det ikke kommer som en sånn sjokk hver eneste gang. Ja, og det da, å kjenne igjen følelsen, og vite hva han er for noe, altså den der, ja, da har vi en jævel der liksom, og jeg vet hvor han kommer fra, og jeg vet at det er ikke noe farlig. Mm. Det der er noe greier som kommer på grunn av at det var en annen kjip ting for 10 år siden, liksom. Det er ikke noe. Men det er den personen for, hva skal jeg si, 10, 15, 20 år siden da, som reagerer. Men det er ikke situasjonen nå. Og det er det som er også liksom viktig å anerkjenne. At hvis du har hatt noe kjipt når du var barn, og så skjer det noe når du er voksen, så reagerer du på den samme måten som han 6-åringen ville reagert med at du blir redd, eller du blir sint, eller du blir alt mulig, så er det liksom å skjønne at yes, den ligger der, på en måte. Vi har tatt heisen ned til en unge som ikke får styre livet sitt. Mm. Men jeg kan jo det. Jeg er jo voksen. Så dette her er jo en følelse som ja, jeg har i meg, men han gjelder ikke nå. Rett og slett. Jeg har lest mye om sånn der, det der også med type, sånn mer generelt nå, sånn, folk som finner feil partner og sånn type, kommer ofte i sånn toxic relationships og den type ting. Så ofte handler det om at den måten de blir, de craver, for det de oppfattet som kjærlighet da de var små, er den type at moren ignorerte de, eller faren var slem med de, eller på en måte hvordan de ble snakket til. Det er programmert i det, på en måte. Det var kjærlighet var for meg da jeg var liten, så da finner du partner som er ganske like som foreldrene dine, på en måte, sånn, og det er sånn mange av de toxic relationships som jeg har sett. Og jeg snakket med en dame på en fest her forleden, som bare bretta ut, plutselig var det masse glass da, så bare sånn, hun hadde hatt 3 fedre. Hun hadde hatt en biologisk far som ikke brydde seg om henne, hadde en stefar som aldri snakket med henne, brydde seg om henne, og så kom den tredje far inn, som måtte også behandle, og på en måte, jeg fikk ikke noen detaljer, men på en måte kunne ha vært bare ting inne der da. Ja. 3 fedre som aldri har brydd seg om henne, sett på henne, snakket med henne. Så sa jeg bare sånn, shit, altså bare, Da skjønner jeg på at okay, du har veldig anstrengt forhold til faren din, da skjønner jeg det mye mer, sa jeg. I tillegg også da anstrengt forhold til moren sin. Ja. Og så sa jeg bare sånn, jeg må bare 100%, bare 100% ærlig med meg, jeg bare spør rett ut, sorry hvis jeg går for kjapt fra, men dette er konseptet med som, på en måte, damer som har daddy issues seksuelt, sånn type sånn der, med andre menn. Altså, så før jeg rakk å si ferdig sex, så hun bare 100%. Ja. 100%. Jeg har så daddy issues på en måte med gutter og sex og hele pakka der, at liksom alle de klisjene du vet om, kommer bare peng, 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 rett fra de tingene der. Ja, men det er det som er så jævla fucket, at man er en voksen person da. Og jeg har snakket med, vi hadde denne samtalen her med noen venner av meg, som fra det sier sånn, ja, jeg er en grown ass man, jeg er super suksessfull og sånt, men fremdeles så bryr jeg meg hva min far syns, liksom. Jeg håper han blir stolt av meg. Ja. Altså, jeg kan tenke deg det. Mm. Jeg bare håper fatter han blir stolt av meg. Så bare sånn, men du har mer suksess enn noensinne jeg kunne drømt om. Mm. Alt er bra, du har kickass kone, du har en nydelig barn, altså du rocker, du. Men så tenker, helt tilbake, faen, jeg håper ikke fatter han blir skuffet av meg. Det er jo helt sykt. Har du gnagd på det gjennom livet? Mer før enn de siste årene, altså. Men definitivt, liksom har hatt lyst til å imponere. Og, mamma er liksom alltid fornøyd og glad med de tingene jeg driver med. Og, mer sånn at jeg ikke skal gjøre feil valg. Ja. Altså, ikke, er du sikker på at du er klar for å kjøre opp? Er du sikker på at du er klar for deltidsjobb? Er du sikker på at du skal ta dem? Skal du begynne med podcast? Er det så lurt da? Mer sånn der, er det penger i det? De vil jo bare at du skal ha en trygg jobb og få litt penger inn og kan leve ut normalt, eller gå på Kiwi og bare som ikke
havne på kjør og sånt. Ja, ja. Det drømmetilværelsen for meg, liksom. Men, men det du har lyst på er jo egentlig bare at de skal... Du har bare lyst til at de skal høre på deg. Mm. Høre på deg og si sånn, ja, så, ja, hvordan blir det da? Gleder du deg? Du vil jo egentlig bare bli hørt og sett, sant? Det er jo det samme som da man var kid. Bare hør på hva jeg har å si. Se meg og liksom akseptere det. Jeg trenger ikke det fremdeles, sånn her, ja, må du passe på, må du fucking klippe på deg, ja, er det penger, er det du tenkte skikkelig gjennom det, sånn. Det er ikke, jeg vil ikke ha det da. Mm. Nå, jeg er en voksen fyr, kan vi snakke til hverandre på en skikkelig måte, liksom? Mm. Det med sånn, farsaksept, altså det tror jeg, altså, det må jo være den eldste sånn historien, far-sønn-dramaturgi og hele pakka, liksom, ja. Det er sånn der, jeg har en far som er født 1950, altså sånn typ av liksom den gamle skolen, og hans far igjen, altså aldri en sånn tradisjon i familien der, sånn typ at du får skryt, at du liksom, altså på en måte, du har sånn måte, dette er forventning. Du fikk bare ikke kjeft. Det var sånn der, jeg husker første gang jeg fikk jobb i NRK, bare sånn, ja, jeg har fått jobb i NRK. Det var sånn, ja. Ja, det er et flott sted å jobbe, det da. Ja, det er sånn der, man jeg vet ikke. Du blir skuffet. Det er så rart, fordi man kjenner fedre sine så godt, man vet at man får ikke noen respons hvis man gjør disse tingene. Du kommer ikke en vakker dag hvor du får aldri klem faren min, for eksempel. Sånn. Hva gjør det? Nei, sånn type. Så det er sånn, vi har ikke et sånn type forhold. Ja. Men også, da går jeg sånn, men likevel så kan du liksom finne på sånn, kanskje hvis jeg sier disse tingene eller kommer med dette, så kanskje det blir den og den responsen. Det blir jo ikke det. Altså, folk, sånn, jakta, helt foreldre, foreldre, spesielt, er jo ofte de er, og så har vi liksom, kanskje forhåpning at de også skal forandre seg på et tidspunkt og bli litt sånn som andre. Så altså, man ser på andre foreldre, og så ser man liksom, hvordan andre barna bare sånn, hvordan er det å ha en sånn engasjert pappa, eller sånn, en mor som gjør alt det der, eller sånn, som er på godt og vondt. Altså, man sammenligner seg også som ung med andres foreldre. Og men hvordan har du hatt det med, hva skal jeg si? Ungene? Nei, eldre menn i lederposisjoner. Hvordan har ditt forhold vært til de? Godt spørsmål. Jeg har jobbet på et sånt veldig ungt sted, ja, nesten det. Hele livet, ja. Så jeg har bare vært sånn 36 år gamle tullinger som er. Ja. Så det er vel... Nei, jeg har veldig respekt for eldre, både menn og kvinner. Altså, det, er sånn, det som jeg også savner med... Det gjør sånn at jeg har sånt litt agg og litt savn til unge som ikke har respekt for eldre og erfaring og kunnskapen de har. Jeg har kanskje for mye både æresfrykt og sånn type... Men jeg liker det litt også, at liksom de som har levd lenge og har mye erfaringer, som de har noe, de vet noe som ikke jeg vet. Ja. De tar på seg en ekstra ulgenser, når de ber deg liksom klepe deg litt ekstra, sånn, hvorfor det? Og så kommer du ut, og faen, nå skjønner jeg hva de mener. Ja, ja. Sånn. Og det er liksom, men jeg kan nok sikkert ha litt sånn æresfrykt for eldre menn, ja. Som jeg ikke har gjennomskuet, som ikke de vet hva de driver med. Det er et par av de NRK, for å si det sånn. Så de gjennomskuet, de er litt, sånn, litt blodfattige, men ja, hva tenkte du på noe, sånn, nei, noe spesielt? Nei, for jeg bare tenkt liksom på det der i det siste. Sånn. Jeg kan søke, og i hvert fall sette veldig pris på... Mentorer? Ja, mentorer, og ikke minst anerkjennelsen fra nevnte mentorer, på en måte. At den er viktig for meg. Mm. Og det har liksom ikke reflektert så veldig mye over før, men når jeg liksom tenker tilbake igjen på de jeg på en måte har hatt som og har som mentorer, og som på en måte har vært... hva skal jeg si, eldre ledertyper som jeg har hatt i livet mitt. Da. Så sånn, den er kanskje litt søken etter å ha noen sånne i livet mitt. Mm. Og, farsfigur, liksom? Ja, og ikke at jeg ikke har noen farsfigur, men denne, det instinktet kikker litt inn der. Altså, jeg ønsker den skryten, og jeg ønsker den anerkjennelsen fra de mye mer enn mange andre. Og jeg kan få den samme skuffelsen om jeg ikke får den. Ja, ja, ja. Altså, jeg kan liksom, jeg kan bli, de jeg blir sintest på i mitt virke, er eldre mannlige ledertyper. Åja, er det? Ja, det er de jeg kan få definitivt mest tiltro til, ja. Men jeg kan bli absolutt mest forbannet på dem. Ja, det kan jeg kjenne meg faktisk veldig igjen i. Ja, altså, sånn, det er de eneste som vekker et sånn sinne i meg. Ja. Så jeg vet ikke, faen, hva er det for noe? Men er det, jeg har ofte vært litt sinne på sånn inkompetanse og sånn, ja, jeg har spått jo eldre jeg blir, så bare sånn, faen, jeg kunne jo ingenting. Bare, ja, er du gal? Det er faktisk det største sjokket du får, når du drar fra forhenget på Wizard of Oz, og det er bare sånn, det er jo så mye gjøker, overalt. Ja. Altså, gud bedre. Hvordan har folk fått jobb?
Och det är folk uten bedragssyndromet där som plöjer sen. Ja, och som jag som ger fan. Det bara som folk säger du är inte flink. Jo det är jag. Vi går vidare. Ja. Alltså nu har jag jobbat på tvärs av så många branscher de senaste åren och haft med väldigt många ledare att göra. Och gud ber dig många gånger tänka. Herregud. Hur har du klart att det här? Du får lyst til å gjøre en sånn inception på det, plante bittelitt bedragssyndrom inn i... Ja, ja, bare, hvordan i all verdens navn driver du dette greiene? Ja, men det ganske sprøtt. Det gjerne ja. Sånne store konserner, mediehus og sånt også, ja, ja. Så hvordan folk liksom greier å lire seg oppover systemene der. Det ja, og, helt... og ligge akkurat der, de ikke toppen, ja. Men de ligger rett nede der, sånn at de må ikke ta alle avgjørelsene. Hmm. Så de ligger liksom, liksom beskyttet til, og der kan de ligge, i den heden der. Jävligt länge. Ja, dritlänge. Ja, ja. Som NRK och sånt. Det är sån där jag följde allt sånt när jag jobbade med projekt och allt med sånt. Visst det var någonting jag var lite osäker på, så kunde den osäkerheten definiera hela mitt som sin presentation, mitt föredrag eller alltså kontroll på det sånt som genomsyrar sån där okej, Wolfgang har inte kontroll på det här för så det kan vara en liten detalj som bara gjorde mig osäker då. Mm. Och det spiste mig upp liksom för jag blev så bevisst på det och sån där okej, jag har svagheter där. Jag vet på att jag är inte den bästa, men jag ska bli bättre. Mm. Och så är det sån till folk med uppenbart mye, mye mer ræva på det de driver med, som kan stå liksom det samme foredraget, eller på en måte prosjektet, ting som på en måte, uten et snev og sånn, aner du i helt tatt hva du driver med, hva du snakker om, ja, ja. Og så bruker ord du ikke skjønner hva betyr, altså det sånn, bruker fremmedord, og bruker sånn der, det som sånn der, som du sikkert har opplevd 100 ganger før, sånn språk som bare sånn, det utrolig viktig at vi får fram styrkene i prosjektet, og at vi får fram, altså at vi har et mangfold av ting, og at liksom, alle føler seg... Fotballtrenerkamp. Vi må jobbe, folkens. Jobbe på! Jobbe! Hva betyr det? Det betyr fuck all. Du bare skriker masse ord utover banen der. Kjør da! Martin, nå må vi kjøre på! Kjør på, Martin! Det betyr fuck all. Se deg og stå der oppe sånn. Ja, vi må sørge for at programmene har liksom de riktige DNA, og at det treffer riktig... Bare sånn... Dette her betyr ingenting. Men du har ikke skapt en dritt, du. Nei, du har ikke skapt en hva du snakker om. Det betyr ingenting. Nei. Det du sier nå er bare som å gå ut og si sånn, du, det er viktig at TV-programmene blir bra. Mm. Tusen takk for meg. Mitt navn har vært Ledersen. Mm. Du kunne holdt det så bra. Vi er veldig opptatt av at det dere lager good shit. Takk for meg. Mm. Ja, I stedet for sånn lang jævla raljering om sånn, ja, det må være det, og innholdet bør liksom være engasjerende innhold som kan på en måte leve på flere plattformer, og folk har lyst til å se på det. Sånn, ja. Jeg er sjokkert over nye lederskikkelser som kommer i NRK, hvor fort de tar det språket der. Det er helt sinnssykt. Altså, ja, ja. Bare så var det faktisk bare sånn, de har vært på et par ledemøter, liksom fra liksom, være helt ærlig, bare, dette var et frist tilskudd, ja. Sier det de mener, og, ja, ja. Og har liksom, nye tanker, og her skal ikke være noe sånn lederlojale, her går det begge veier, og så er det et par ledersamlinger oppe på voksenkollen. Eller. Ja, hvor de får opplæring sånn, du, vi, sånn snakker ikke vi her. Et par bufféer, og et par litt sånn her... sån här toppledelsegrej så sånn der, og kanskje et lite lederkurs også så ja. Er du ferdig smidd der det har vært hos mediecoachen litt grann og vi kan ikke si det så rett ut i media. Skal vi bare forandre, kan vi ikke gjøre noen endringer her? Altså endringer er jo noe vi gjør, da må vi legge en, vi ser på strategien, hva sier strategien til oss, og først må vi samle selv gjengen, og så må vi ha et demokratisk gjennomgang av hva er det viktigste elementet, hva synes du Stian er viktig med, kan du, det, ja. Så kommer post-it-lappen da, ja, da er løpet kjørt. Jeg var bare uttatt ja eller nei, ska vi ha ett humorprogram med en alg i hovedroll? Det är ja eller nej. Ja. Kan vi hända upp på postitlappen på det först på sån Nej, jag vill bara ha är det grobund för det. Det är bara chapp sån kickar vi på idén. Ja, ja eller nej? Hvis nej så gidder jag inte att jobba med det. Hvis det är ja så kan jag kanske hänga upp några postitlappar. Alltså det är helt vilt. Ja, det är helt vilt. Men är det lika vilt som TV2 som NRK med sån knaing av idéer och sånt eller? Ja, men det tror jag alltså det är nog TV generellt tror jag. Och så hör du de där fantastiska historierna om programmet som ble pitchet på en serviett på en TV-festival i Cannes som ble laget uken etterpå. Det skjer av og til, men det er ikke sånn det fungerer. I det hele tatt. Det er sånn, har du en god idé? Ja, jeg har en god idé. Her er den. Så forteller du hele ideen. Ja, ja. Kan du komme og pitche den for oss en dag? Ikke det. Så sier jeg sånn, ja, men nå har jeg fortalt deg alt sammen. Mm. Er det noe som er interessant? Nei, men la oss sette sammen pitch på det. Ja, men det gir det ikke. Hvis ikke det for nå sitter jeg med dere her som skal ta avgjørelsen. Er dette noe som kunne vært interessant? Ja eller nei? Ja, vi må se det på det der. Så bare, Jesus Christ.
De tør ikke. De greier ikke i real time å evaluere og høre hva du sier og se det for seg og ta en sjanse og stå for det og ta på en måte regninga hvis de får kjeft overfor at dette her er jo helt, dette er ikke bra. Nei, dette er ikke bra. Altså, folk er redde for å ta standpunkter og si sånn, dette liker, dette er truen på. Ja. Og så man tar det forbehold, fordi jeg tror man, liksom, man vet ikke. Du har liksom kommet med en speech, og så er det sånn, kanskje det er bra, kanskje det ikke. Jeg vet ikke, hvor må jeg ta avgjørelsen på det her? Liksom. Jeg er jo bare en person, jeg må ta bare lønn. Ja, men det er sånn, ofte trenger du bare å høre sånn, du, vi er ikke utsatt av den type program. Ja. Greit, men da kan jeg pitche den for noen andre, eller da prøver jeg å lage noe nytt. Mm. Men det er det, du må faen jobbe ræven av deg, for å lage en kickass PowerPoint-presentasjon, for å komme opp der, viser han og sier sånn, du, vi er egentlig ikke utsatt av humor, vi. Ok, for jeg spurte jo for en måned siden, og da var det sånn, kom og pitche han og sånn, ok, ha det bra. Så jeg husker jeg var i New York, tror jeg det var, på sånn pitchathon der oppe. Okay. Og da så det sånn, de der borte, de har ikke tid til sånn bullshit, så det der. Nei. Der er det sånn, hva med denne ideen? Nei, vi skal ikke ha noe reality. Ok, greit. Altså sånn, du har ikke begynt på pitchen engang. Bare sånn, dette er et reality om, dette er en sånn boligbygge-reality. Mm. Det skal ikke vi ha. Nei, greit. Da tar vi neste. Ja. Altså, så jævlig mye deiligere enn å sitte der 30 minutter og skal selge det inn med begge hendene, og så sier det på slutten, du, jeg glemte å si, vi skal ikke ha sånn på, har dere noe annet? Så sånn, ja. Men, er det noe du har opplevd flere ganger gjennom der, de stedene du jobber? Ja, men det er den generelle, du er inne på det der, det er ingen som tør å steike det. Mm. Det skjer av og til, og det er veldig bra. Altså, det er noen som bare sier, men den ideen her, folkens, den er jeg villig til å steke. Og da blir jo ting bare, jeg tror sånn Petter Uteligger var en sånn idé. Ja. At det var en som bare sånn, men tro meg, dette her, jeg er villig til å putte meg ass on the line for dette prosjektet her, liksom. Mm. Og flere andre prosjekter, hvor noen har liksom tatt batongen og løpt litt videre, man. Og det tror jeg er liksom vanskeligere og vanskeligere, sånn som ting ser ut nå. For det at det er tøffe tider, det er flere og flere aktører på markedet, folk skjønner at sånn, ja, om du er linært eller fan, digitalt, alle fighter mot alle. Fan, folk, NRK tror at TV2 er konkurrenten, men det er fan, med Netflix, Amazon, HBO, TikTok, Instagram, YouTube. Alle konkurrerer om øynene på lik linje. Og så da er folk er livredd for å lage et prosjekt som koster mye penger, som ikke går bra. Og da befinner du deg i denne sfæren her, da, at du må komme og pitche 5 ganger, og nesten stå der selv som et produksjonsselskap, da, og si at dette 100% går bra. Mm. Og så hvis det ikke går bra, så er det som your ass, da har de ryggen fri. Og hvis det går bra, da skal de ha en del av kaken. Da, sant? Da er det sånn, ja, vi satset på det prosjektet her. Så det jeg skulle ønske fra på en måte den bransjen der i fremtiden, at det er nok folk som er tøff nok i trynet til bare steike en fuckings idé. Ja, helt at, klart. At når man kommer i et eller annet programråd eller alt mulig, så er det en eller annen prosjektleder som sier sånn, du, jeg hørte dette prosjektet her, jeg har troen på det, kan jeg løpe med en ball? Jeg har troen på det. Og så sier han, er du helt sikker? Jeg er bombefuckings sikker. Ja. Jeg har lyst til å steike det. Men det er for tøft, tror jeg, for mange små produksjonsselskap, og det som skulle være helt 100% ansvarlig for det de lager hele tiden. Mm. For du er ansvarlig for det, men du får ikke helt fritt spillerom heller, sant? Sånn at du kommer med en idé, og så må du på en måte flikke den litt etter programmet, kanalens behov hele tiden, så de kommer med masse innspill om hvordan du skal gjøre programmet ditt, så går det dårlig, så får du driten. Mm. Altså, og så får du ganske dårlige penger for det, så er det produksjonsselskap. Så da er det sånn, til slutt så vil jo du faen meg drive folk ut av TV-bransjen, hvis det fortsetter sånn. Hvis du jobber ræven av deg med innspill fra kanal, og så går programmet dårlig, og så får du bare kjeft og lite penger. Da må vi begynne å gjøre noe annet da. Det er altså sånn, jeg kan se for meg sånne, i stedet for det er sånn møterom hvor man skal vurdere ideen, så er det alle liksom sender blikker til hverandre. Skal vi satse på det? Ja. Det er sånn, man søker en slags konsensus for at man ikke skal si noe dumt. Jeg typer også veldig mange sånn førstesluser-pitcher, sånn, der, så er redd for at hvis de sier nei
på stedet, så kan de få skylden for at du gikk, altså, det ble en suksess et annet sted. Det er frykten for det. Og så er det frykten for liksom å være for gira på liksom ideen. At det, da, at det kan brenne seg at du har dårlig teft. Eller, det, ja, ja, ja. Og så, altså, at du ser dårlig ut der. Så det er sånn der, det er det sunneste inngangen på ting. Så, så jeg tenker ofte sånn der, med mindre det er et sånt helt krystallklart format, dette her skal vi skal lage det, og hente den personen til det. Ok, dette er enkelt. Men mer sånn type, ok, denne personen her, han eller henne, jeg har lyst til å lage noe med henne. De skal på vår kanal, de passer veldig godt. Jeg liker personen, og kan vi ikke gi dem på en måte, hva har de lyst til å lage? Mm. Hva har de lyst å få ut av et TV-program? Har de lyst til å lage et humorshow? Har de lyst til å lage et panelshow? Whatever. Kan vi ikke høre litt hva de har lyst til å gjøre? Og hvis de har faktisk noen ideer, så la de som på en måte koke ut ideen og så langt det lar seg gjøre, og så satser vi personen, og så har vi trua på at de har såpass egen drive på at dette blir bra. Mm. Det er på en måte, høres for meg ut som en sånn vinnerform, og det visste jeg 100% at hvis jeg skulle pitche inn denne podcasten her i NRK, så hadde det blitt, altså, det hadde vært så mange hindre og vegger at på en måte, du hadde endt opp med sånn... Og post-it-lapper på alle veggene. kom hjem med post-it-lapper ut av kjeften og i ræva. Det er så inkluderende, engasjerende. Og det hadde blitt knadd i stykket til en sånn tre kvarters podcast ja, ja. Med trygge gjester. For det er to timer, ingen som hører på så mye. Er du gal? Altså det var sånn, hvorfor jeg startet opp privat. Ja. Det er sånn, jeg visste at det var helt umulig å liksom kunne lage nøyaktig dette i NRK. Og det er sånn, det er ikke vits å prøve en gang. Og det er på en måte fordelen av at det har vært lenge sted, at du vet liksom begrensning til sted og de som jobber der, at det er sånn, du ender opp med noe helt annet. Og i worst case scenario, så kan du gi prosjektet til noe annet. Det har altså vært borte i NRK, at det er noen som pitcher inn i det, med seg selv på en måte som idé. På en måte. Vi elsker ideen din, men vi har ikke helt trua på det. Så vi setter inn en litt mer kjent person her. Og så bare ha null følelse inn i prosjektet, eller få et eierskap, og så bare sånn, ja, ok. Mm. Så jeg kan være, hva kan det være, manusforfatter på et par episoder, eller? Ja, ja. Helt sinnssykt. Ja, det er helt sinnssykt. Nei, altså, jeg tror at... At vi må tilbake igjen til liksom, intuisjon og liksom, instinkt. Da. For det er sånn, yes. Du, i alle andre setninger enn på jobb hvor du har presset på deg, så vet du hva du synes er en god idé. Det er en god idé. Ja. Og jeg tror at sånn, folk må begynne, og når jeg sier folk, så er det sånn, i hvert fall folk som handler TV og underholdning, da, må stille inn intuasjonen sin til underholdningen igjen, og ikke til det politiske, sendeplanstekniske, alt mulig. For det at de to kriger med hverandre. Mm. Sånn, er det en god idé? Det er en egen ting. Passer dette inn? Kommer det til å treffe riktig folk? Det er en annen vurdering igjen. Og de to tingene trenger ikke å henge sammen. Men jeg ønsker bare at denne intuisjonen rundt er en god idé. Den må være til stede igjen. Denne, ja! Faen, det høres drittspennende ut, liksom. Det, så kan vi gjøre sånn, og kanskje vi kan gjøre det. Kanskje, altså, denne, at man hiver seg på en idé og tenker på den. For det at nå føler jeg at før du det hele tatt har fortalt ideen ferdig, så er det den andre delen av det. Hva skal jeg si? Business-delen av det. Som selvfølgelig må være til stede, men den, når den starter... så blir på en måte den kreative prosessen kvelt ved fødsel. Men har TV mye å lære fra scenebiten der? Hvordan blir for eksempel et sceneshow til? Er det veldig sånn fritøyler, du går til latter, eller hvem faen er det, så på en måte, jeg har lyst til å lage sceneshow, eller type sånn, dette har jeg lyst til å lage, disse menneskene har jeg allerede snakket med, og er dere interessert? Er det litt sånn det fungerer, eller? Ja, altså, så jobber jo man ut materiale sammen med, altså, man er jo til syvende og sist ansvarlig selv, på en måte, men, sant, jeg spurte Dagfinn Lyngbø om han hadde lyst til å være regissør. Jeg vet at han kan det. Han har gjort det tusenvis av ganger før. Mm. Så jeg var jo veldig sånn lyttende på han, skjønte at han visste hva det gikk i. Og når vi sitter på siste prøvedag der, så har ikke vi noe annet enn at vi tror at det er morsomt. Vi føler oss imellom, meg, Dagfinn Lyngbø og Vemund Vik, som også var regissør, ser på hverandre og sier, jeg tror vi har et bra show. Og så går vi på med det, og så må vi se om det stemmer da. Og enten så er det bra, eller så er det dårlig. Mm. Og sånn er jo det med TV-programmet, og samme der, hvis det går dårlig, så må vi tre se på hverandre og si at dette fikk ikke vi til. Mm. Det er ikke Dagfinn sin feil, eller min feil, eller VM sin feil, eller Latte sin feil. Det er vår feil. Vi var enige om at dette var bra, så var ikke det det. Mm. Sånn er det bare. Og på TV så må man også ha denne feelingen om at kanal
og produksjonsselskap og program og alt mulig må se på hverandre og si sånn, er vi enige at vi har bra show? Ja, eller hvis produksjonsselskapet sier, nei, jeg synes ikke det. Mm. Så må man jo se om man kan finne en måte som gjør at vi går på med det som alle synes er bra, sånn at vi kan ta smell sammen, og vi kan ta gleden sammen. For hvis det blir sånn at programmet går dårlig, og det er produksjonsselskapet sin feil, eller kanalen sin feil, eller programmet sin feil, det går ikke. Man må liksom, i likhet med en forestilling, man må gå inn i det sammen. Og så må man ta gleden sammen, man må ta driten sammen, man må flikke det til sammen. Jeg ønsker om at alle sammen skal føle at det har vært riktig. Mm. Og der er sånn, etter TV-verden er litt mer sånn styrende der. Altså, ja, det blir som at Latta skulle sagt til meg sånn, du, det programmet som du, Dagfinn og VM-en synes er dritbra, det er ikke vi så fan av. Må treffe kvinner litt bedre, kvinner 20. Ja, og så sier jeg sånn, ja, men vi føler vi gjør det. Vi som har laget programmet, synes det. Ja, men vi på Latta her, vi kan ikke ha en sånn vits. Og da blir det vanskelig, sant? Mm. Når de tre stykkene som faktisk jobber med å lage humor, ikke får lov til å bestemme. Mm. Men at det er et politisk eller businessmessig aspekt som skal på en måte ta over det da. Det er veldig wishy-washy dette, men... vi bor oss langt nede, det er sånn ja. Der... Men, nå har jeg holdt på deg 2 timer her. Ja, lei. Og med tanke, jeg er ikke lei, nei. Men jeg sa til deg liksom 2 timer, altså hvis du har ting å gjøre, så skal ikke jeg holde en her. Altså, så. Men helst høres, hva gjør du med ting fremover da? Altså sånn type, er det bare drifte de tingene du har? Koser deg med gamingen, og vi kan snakke litt om gaming. Nei, men altså, nå skal jeg begynne å trene forsiktig igjen. Mm. Veldig forsiktig. Bare for å se hvor terskel jeg ligger. For nå aner jeg jo ikke. Altså sånn, jeg kan danse med kids i 10 minutter, det er jo helt fint. Og så går jeg litt fort opp trappen og så er jeg sliten. Oi. Så jeg liksom, er litt usikker på hvor den terskel jeg ligger. Så jeg bare begynner å rolig trene, så det ikke på en måte blir en glassmanet i løpet av noen måneder nå. Mm. Ja. Så, herregud, jeg tenkte at du skulle se for deg at du som veide 89 kilo i muskler. Muskler? Altså, ja, du var svær da, altså. Var det sånn at du greide å henge deg i ribbeveggen, ligge sånn horisontalt? Altså, the flag? Ja. Dragon flag, eller hva for en sånn det? Altså, du hadde jo ganske mye videoer, du la jo ganske mye videoer også. Ja. Du tok sånn push-ups med sånn der hoppe-push-ups. Ja, ja. Det er sånn et par ting jeg hadde drømt om å gjøre, men jeg greide aldri å legge inn innsatsen i det. Nei, det var tid da. April, det var tid da. Men med gamingen da, vi problematiserte jo det litt i podcasten på Nederlandslaget sist. Ja, du gjorde det. Jeg gjorde det. Ja, du gjorde det, ja. Ikke hvis vi da, når vi var sammen om det. Ja, jeg er sammen da. Men som Andreas var veldig på hugget, liksom kom seg videre der. Ja. Det er ganske spaltehardt program, så sånn, jeg følte det var sånn type, når vi var dypt nede i uenigheten der, så var det sånn, ja, men kanskje gaming. Vi skal videre til en quiz. Ja, det er, sånn, ja, det er litt sånn debatten av og til. Ja. Ja, det er nok om det. Vi skal videre til en person som har mistet begge hundene i et fjellras. Men problematiserer du, til, for de som ikke har hørt den podcasten her, da, så sa jeg også at jeg ymte frem på litt at gamingindustrien i dag er ekstremt mye mer kynisk enn da vi vokste opp med spill selv. På en måte sånn, du belønnes på å bruke mest mulig tid inne i universene og i spillene, og skaper en sinnssyk avhengighet hos unge til liksom, på en måte, fylle. Du blir belønnet med, liksom, jo mer tid du bruker deg inn der, så får du gadgets og ting og resultater, og vennene dine er der, og så videre. Helt sånn der, bruker unge for mye tid inni gaming enn hva vi burde de være liksom, mer ute i det virkelige liv? Altså, jeg synes det er et veldig komplisert spørsmål, for ja, spillbransjen er helt sykt kynisk. Mm. Altså, mobilspill spesielt, altså, det er jo mobilspill som tjener milliardervis av kroner, basert på bare sånn en matematisk utregning av hvor ofte bør et endorfin rush kikke inn liksom for at folk holder seg litt videre, og hvor lenge må vi timegate ting for at folk faktisk bruker penger på å låse det opp. Det er helt sånn sykt kynisk. Hva er det verste spillet da? Er det World of Warcraft? Nei, altså, for World of Warcraft er jo sånn, det tvinger ikke deg til å bruke så veldig mye penger. Ok. Altså, World of Warcraft er litt sånn... Bare tid. Ja, altså, greien med det er jo at sånn, det er alltid noe å gjøre. Altså, du er aldri ferdig. Så på en måte, alle sånn MMO-er, så det heter, Massive Multiplayer Online Games, er jo laget sånn at du får aldri rulleteksten. Så det er sånn,
hvis klokken er 3 på natten, så er det fremdeles ting du kan gjøre. Altså, sånn, ja, jeg burde fikset litt med det, og så burde jeg gjort det før jeg legger meg, og alt mulig. Men diverse spill er jo veldig ofte mobilspill, eller free-to-play games som blir lagt ut. Sant? De legges ut et dritfett spill, gratis. Ja. Og tenker, å, helvete, gratis. Gratis spill som folk har brukt 3 milliarder kroner på laget, det er fare røst, ass. Og så begynner du å spille det, så skjønner du at hvis du skal være kompetitiv i dette spillet her, altså du har spilt det så lenge at nå begynner du å få litt sånn, nå har du lyst til å spille det. Men hvis du har lyst til å være kompetitiv og spille med de store gutta, da må du begynne å kjøpe litt pakker, og du må ha litt, litt gode saker. Jeg mener FIFA har vært den verste i alle år. Jeg har sett en kompis nesten gått i grunnen på, på FIFA, altså bare sånn med, også det villeste er jo til de som ikke spiller FIFA, altså du kan, du skal kjøpe sånne fotballkort, sånne pakker, og så får du et drømmelag hvor du kan trade spillere fram og tilbake, og så kommer FIFA 23, og så er alt nullstilt. Ja. All den tiden og de pengene du har brukt, det finnes ikke. Nei, nå er det nytt spill. Nå er det nytt spill, du kan spille det gamle, men det har ikke så mye for seg. Nei. Nei, altså, så de har jo virkelig tappet inn i det verste med spillbransjen, som er det der, å gjerne spille og konkurrere, det er gøy det. Jeg har ikke noe sikkert hvor flink du er. For hvis du skal spille mot han kompisen din som har brukt 5000 kroner på pakker, så har du ikke sjans. Du kan være heldig, men det er liksom, you're bringing a knife to a gunfight. Sånn at, da sitter jo, la oss se på unge folk, da 15-åringer, 16-åringer, hvor for eksempel i klassen, at det er litt sånn prestige å være best i FIFA, eller ha den beste rankingen, alle gutter i klassen spiller FIFA og sånt. Så vet du at, jeg må åpne noen av de pakkene. Og ja, spillet forsvarer seg med sånn, ja, men du kan spille kamper og tjene deg sånne FIFA-coins og sånt. Ja, men du må spille 350 kamper da, for å få pakke, for råd til noen pakker. Eller så kan du bare spørre fatterne om hvordan det viser kortet. Bruke 200 kroner, så har du liksom 20 pakker. Og helvete så mye penger folk har brukt på deg greiene. Ja, fy faen det. Og det er fordi at det tvinger deg til å gjøre det, hvis du er keen på å spille det. Så pengeaspektet er jo en ting, det er jo altså det pengepresset, men det er, hva tenker du om tidsaspektet versus det sosiale? For det er sånn, en ting som jeg har bare tenkt veldig mye på, er det her det unektelig gode tanken og intensjonen at spesielt unge som ikke bor på et lite sted, kanskje, ikke har så veldig mange nære venner, altså som er litt utenfor diverse klikker, sliter litt sosialt, og så videre. Finner alltid, altså det er fine med internett, og du finner alltid noen mennesker ute som du kan connecte med, som er like deg selv, som er samme interesser. På godt og vondt. På godt og vondt. Ja, på godt og vondt. På virkelig godt og vondt. Så er jo det farlige i mitt hodet, er jo når den virkeligheten blir for digg, men når den virkeligheten blir den nye virkeligheten din, at du slutter å utvikle deg faktisk som menneske sosialt, altså det er jo den her, hva er det som gjør å styrke som gode sosialt da? Det er jo at vi har gått på trynet 1000 ganger før, med altså flørte med jenter, få nye venner, du får nedturer, det gjør vondt, du lærer av det, du går videre, og du blir litt bedre på sosiale interaksjoner jo eldre du blir, og skjønner litt mer, fordi altså, det er mengdetrening tilbake til det, og så er det rett og slett bare sånn, hvis man skal være en del av sosiale livet, så krever det også en viss tilstedeværelse og mengdetrening. 100%. Så jeg mener at sånn, gaming i likhet med ekstremt mange andre, kall det psykisk helse eller helsebringende aspekter da, det må være en del av, det må være en del av tiden. Altså, hvis du, det gjelder flosk litt sammenlignet med, hvis du trener 7 timer om dagen, så blir du fucket. Ja. Da er du fucket, da ødelegger du deg selv. Og samme igjen, spiller du 10 timer om dagen, no bueno. Ikke bra. På veldig mange aspekter, på det helsemessige aspektet, og mest sannsynlig på det psykisk helsemessige aspektet og sånn, hvis det er det eneste du gjør, og du på en måte, den virkelighetsflukten som det er, som jo er veldig deilig når du trenger den, som du sier, hvis det blir 95% av tilværelsen, så har vi et mest sannsynlig problem. Og det som på en måte vi ser, er jo at veldig, veldig ofte, så er det folk som ikke trives i sosiale setninger, som nummer en kan få trening i, og at det kan lede til sosiale settinger, at folk som ikke er det mest outspokene på fest og sånt, gjennom å ha sosial interaksjon et sted som er trygt, kan finne en større selvtillit i å være det
hva kan man si, i IRL, for å kalle det det da. Ja, ja. For det er jo ikke alle som er som jeg og deg, som er på halvleien og føler oss noenlunde opp, liksom frisk i steget på, i alle sosiale settinger. Så for mange så er det et veldig deilig sted å på en måte, hva skal jeg si, få den inputen da, som de kanskje ikke ville fått i det hele tatt da, hvis de ikke gjorde det. Mm. Så det er bare sånn den gyllene middelveien, det kjedelige svaret som finnes, som måtte, ja, det, de vinduene på en måte, ikke for mye, ikke for lite. Ja, men sånn, du må bruke det for det det skal være. Sant? Hvis du bruker det for en virkelighetsflykt når shit er heavy, ja, gjør det. Men du kan ikke flykte helt fra virkeligheten, for det, vi må deale med den nå. Mm. Men det er et fantastisk verktøy til det. Hvis du bruker det for at du bare skal kose deg og ha det gøy, helt fucking fantastisk. Ja. Men hvis du gjør det 16 timer om dagen, ikke til å komme fra det, at da er det mange andre ting som lider også. Mm. Hvis du bruker det for på en måte sosialisering, men hvis det er det eneste sted du sosialiserer, så du sier, da går det utover den sosialiseringen som foregår utenfor hjemmet. Sånn at det er jo denne, at det er et fantastisk verktøy. Mm. Fantastisk verktøy som blir brukt på en måte til sosialisering, til gøy, til læring, til veldig mye. Det blir til og med brukt på Sunnås i på en måte rehabilitering av pasienter. Mm. Men det er ikke sånn at det er det eneste de gjør. Altså, det er ikke sånn at de sier sånn, du, nå skal vi spille Wii Fit i 16 timer. Det er jo en del av alt sammen. Og en del som fungerer veldig bra, men ikke alene. Sånn at vi fremsnakker jo gaming ekstremt, fordi at det er så veldig, veldig mange skjulte aspekter ved det, som vi på en måte ser i det daglige. Da. Mm. Folk som på en måte finner tilbake igjen til samfunnet kanskje etter å ha vært meldt seg ut en stund, eller folk som finner venner, eller kommer ut av depresjon, eller alle sånne ting som det er. Men så er jo det, så du sier, man må jo passe på at man ikke forlater den andre vennen totalt. Den stress relief-biten liker jeg veldig godt. Det kan jeg kjenne meg selv igjen i også, sånn type, da, hvordan du egentlig kan utnytte spillene i stedet for spillene utnytter deg. Da. Når du finner den balansegangen der, så er det jo, det er jo, jeg tenker gjerne at hvis du har et sånt veldig sånn, et yrke eller en dag som krever ekstremt mye hjernekapasitet, så er det jo sånn veldig deilig å kunne koble med sånne ting også. Og det er, men det er, hvis fare med det er det jo at hvis at det ikke bare er en stress relief, men også det er en sånn litt sånn hemsko i din egen utvikling. Altså hvis du ikke er i et yrke eller på en måte i en tilværelse hvor du på en måte utvikler deg selv og har liksom jobbet fram ting, og så har du litt ledig tid på kvelden, bruker det spill, som på en måte som koblet, sånn som for idrettsutøvere er veldig flink til å gjøre, så er det sånn, så kan det være at livet ditt blir veldig konsumert av, jeg tenker også for folk som er sånn litt for fotballavhengige, sånn som ser fotballkamper, og kaster vekk livet sitt da, spesielt 20-30-åringer, spesielt gutter, som kaster vekk liksom sin egen utvikling på liksom at de fyller fritiden sin med en gang med noen som på en måte bare er sånn litt underholdning da. Ja, men det er jo samme. Altså, hvis det eneste, det er virkelig det. Ja, altså, alle sånne rekreasjonsting har jo et ekstremt potensial til å ta over livet ditt. Mm. Altså, jeg har venner som har blitt helt golfinteresserte, altså plutselig, bare sånn, nå er vi golfen. Mm. Gjør faen ikke annet. Altså, gjør ikke annet enn å spille golf. Ja. Altså, noen står faen opp før de skal på jobb, for å stå og chippe det på banen der, og så kommer de hjem, og så lager de middag, kysser ungene på hodet, så er de ute og spiller de 18 høster 5 timer på kveld, og gjør det hele tiden. Og det er sånn, det er King Kong det. Mm. Altså, jeg tipper i en travel hverdag, og spiller en golfrunde, sånn, helt, mega befriende. Mm. Men det er denne, som du sier, når du blir all consumed, når det er det eneste, og ting går på bekostning av det. Skal du være med på bursdagen min på lørdag? Ah, faen, jeg har jo booket time på, altså, jeg har en bane jeg skal spille, som det er jævlig vanskelig å få plass på, liksom. Mm. Ok, så du skal ikke i bursdagen min? Nei. Vi er liksom en golfgjeng som skal gjøre det. At det blir hele livet ditt. Og det er jo det som man kan se i spilling også, sant? Så, og som jeg har vært veldig sånn bevisst på selv, for det er jævlig deilig å spille. Mm. Sånn at hvis du sitter der på en fredag kveld, litt slapp i nebbet, og så er det noen kompiser som sier sånn, du, skal du ha med, skal vi stikke og gjøre et eller annet? Og så forsaker man det til fordel for spilling. Det er kanskje de gangene jeg blir mest sånn,
var på det, ja, ja. Kan du si. For jeg husker meg og min lillebror vokste opp, vi fikk liksom første spillmaskin da vi var 4 år. Jeg husker da vi begynte på ungdomsskolen, så hadde vi en sånn regel, meg og min lillebror, han er 1,5 år yngre enn meg. Altså sånn, hvis noen spør om vi skal være med på noe, så må vi liksom alltid si ja hvis alternativet er å sitte her og spille, som er jo dritgøy. Sitte her under og spise på osterpåp og spille, er jo fantastisk. Men jeg tror det der å lære, å sette seg noen sånne, ja, noen regler på en måte, både som voksne, at bare for å forsikre at ikke det, at hobbyen, om det er gaming eller trening eller hva faen som helst, at ikke det blir all consuming. Helvete, så mange som har sett begynt på CrossFit, som bare, Instagram har blitt sånn CrossFit lifestyle shit, og det er ikke annet de gjør. Det er sånn. Men trening, altså det, ja, det er vanskelig. Man kan jo ikke, er det folk som trener 6-7 timer altså, altså på til hverdag? Altså det, altså, golf går det tydeligvis da, men sånn styrketrening, kan ikke drive og pumpe, kjøre CrossFit, ja, så mye? Ja, men det er sånn, du kan gå og ha en sånn tøyetime, og så kan du ta deg en løpetur, og så går du på WOD på kvelden, og så må du kan ikke gjøre noe den kvelden, for da skal du sitte med denne massasjegøen og jobbe opp sånn at du er klar for WOD-en i morgen. Og det er helt sånn, jeg er så gjerne med på det, hvis du skal satse da. Sånn, jeg bestemmer meg, jeg skal bli den beste crossfitteren. Men det er med en gang, du gjør ikke det engang. Du bare synes det er gøy å gjøre på, og så tar du over alt, og affiserer på en måte hjemmerelasjonen din, og så blir du sånn evangelisk, sant? Må bli med på crossfitten. Nei, jeg er ikke keen. Kanskje du vil være med på noe annet? Nei, det er crossfit for meg, ass. Det, du bare prøver det, ass. Det er helt sånn, det er helt fantastisk. Altså, folk blir så jævlig evangeliske på det de gjør. Har du vært inne i det miljøet der? Ja. Var det det du, måte, du trente som mest? Var det det du holdt på med mest med nå, eller? Nei, men jeg gjorde det et par år. Jeg synes det var dritgøy. Men på ingen slags tidspunkt så gikk jeg rundt og sa at... Drømte om å trene mer crossfit? Ja, eller bare sånn, det er treningsgreien dere holder på med. Dere må begynne på crossfit, det er der det skjer, liksom. Begynne å være med folk og misjonere, liksom. Ja, men det er det jeg føler folk gjør når de får seg en sånn ny hobby. Da er det liksom, da må alle starte. Sånn som de kompisene mine som driver med golf for. Ah, nå må du bli med i golf igjen, det er jævlig fatt, vi drar på turer og det, og sånn. Hva, spilte en runde golf? Nei, det er ren drit, da ligger det ikke. Det er litt sånn, jeg merker også med ernæring, det er samme mekanismen også da, når jeg begynner å snakke om, når folk begynner å skal faste og sånt, skal de få med seg alle andre ut og faste også? Ja, ja, prøv periodisk fasting, dritbra. Ja, man skal liksom misjonere og få med seg folk på det man selv driver med, det er sånn, det tror jeg tok meg selv en gang, jeg skulle hele tiden drive og preache nye ting jeg driver med, nå driver jeg bare med å surre med det, og hvis folk spør, så svarer jeg. Men sånn der, du vil liksom at noen skal spørre deg, sånn der, når du er så mest inne i det, sånn, ja, du lurer på hva jeg driver med. Jo, altså, nå skal du høre at jeg er fasting, crossfit, og jeg må anbefale at det blir det, så du kommer til å gå en masse kilo, og bare sånn, du blir ekstremt preachy på det. Ja, man blir jævlig preachy på det. Men, da blir man slitsom, type. Ja, det jeg har vært mest redd for det crossfit-greiene, er den her entusiast, altså, jeg kødde om en gang i podcasten, jeg spurte en gjest bare sånn, synes du jeg er en entusiastisk person? Og han bare sa, nei, du er ikke en entusiastisk person, Wolfgang. Og så bare, åja, nei, ok, ja, men da fikk jeg bekreftet det. Ja. Og jeg bare ser på sånn, i en sånn crossfit-greie, hvor man da skal liksom løfte hverandre fram, og være så jævlig entusiastisk, og drive og jobbe seg fram. Du er den grå musen. Ja, da, da hadde jeg vært litt sånn som, liksom som deg i senkveld, da, bare, da hadde jeg stått der og var sånn, dette her føles ikke riktig. Jeg greier ikke å dra i gang disse... Nei, jeg kan ikke være med på det. Det er ikke meg. Nei, denne trampeklappen, og noen kommer for sent og sånt, det er jeg klar ikke. Ja, er det det også, ja? Og så kom for sent, så er det... Jeg kom for sent, så er det liksom, da må du ta 20 burpees foran alle sammen før du... Herregud, for en sånn... Det er noe glad evangelistisk når du sier en sånn type sånn... Ja. Mye high fives og... Men det er jo jævlig gøy når du er i det. Ja, det tror jeg på. Altså, 100%. Ja. Men, som sagt, greien er bare, jeg blir så sliten av sånn preachy shit på alt da. Ja. At det er sånn... Ja, men kan ikke vi være sammen uten at vi gjør den tingen? Mm. Altså, for det er alltid den der... Ja, sånn sa han kompis min da. Skal vi henge? Ja, jeg skal spille fem hull på. Nei. Skal vi finne på noe annet? Må jeg alltid være med deg på det crazy shitet ditt for at vi skal kunne henge sammen? Vi hadde et ganske trist øyeblikk i en del av vår vennegjeng da, når vi innså at vi var egentlig ikke sammen for å henge, men vi var der for å spille FIFA sammen. Ja. Og så var det sånn, vi satt oss, og vi var tre eller fire stykker og hadde jævlig hyggelig å drakke øl ute sånn, på en terrasse, og så ble det sånn... Skal vi ikke spille litt FIFA snart? Ja, ingenting. Sånn, vi har ikke noe sånn, eller kunne være i midt i en interessant samtale. Ja. En som bare sånn, ja, nei, men nå har vi snakket lenge nok. Har vi ikke, nå har vi gjort forspillet, og så kommer vi til sexen liksom.
Ja, fy faen, det var ganske tørt å fiske. Altså bare, men jeg trodde oppriktig at jeg kom til å spille FIFA til jeg ble 80 år gammel. Ja. Og skulle sitte med vennene mine og spille FIFA til jeg var 80 år gammel. Ja, ja. Jeg trodde det. Men gjør du ikke det? Nei, det er jeg ferdig med. Siste FIFA han kjøpte var FIFA 14, tror jeg. Nei. Spilte mye FIFA. Og da begynte jeg å spille hos kompis i stedet. Så ja. Da ble det liksom, for jeg ville ikke, det ble så all-consuming, som du sa da. Ja. Fortalte jeg ikke når jeg var på podcasten hos dere at det var sånn der... Jo, du har lagt deg i sånn 13 timer når damen stakk på jobb eller et eller annet. Hun var på kino og middag med søsteren sin, og så satt jeg i sånn 10 timer på sånn skillset practice. Ja, i stedet for at du skulle score fortere enn kompisen din eller et eller annet. Ja, jeg skulle slå Torkel Risan sin rekord. Ja, ja. Fy faen, det var life experience, altså. Og så ødelagt ting. Ja, jeg knuset Sueboy. Du gjorde det? Ja. Det var rundt 2014 det, tror jeg. Det var skam knuset Sueboy. Kunne, liksom gå på, kunne virkelig få oss til å fyre opp så jævlig i FIFA 13 og 14. Det var klart med de versjonene der. Ja, for det var liksom, da begynte folk å... Du slo en passning, så tok de ikke imot og sånt. Det begynte å bli sånne realistiske greier. Du slo en lang passning, og så fikk vingene på kassen, så spratt de bare ut til innkastet på sånn. Er vi der? Ja. At jeg slår en passning, og så fikler spilleren bal vekk. Ja, det kunne få meg så dårlig humør at det var helt men det er liksom tilbake til cagen da. Ja. Der er det også på en måte helt sinnssyk konkurranseinstinkt. Ja, men etterpå at man greier å se hverandre øynene og gi hverandre high five etter å ha stått og kranglet ut på det, det er sånn, det er ikke alle som greier det da. Nei. Jeg har, uten å nevne noen sånn topp som har spilt eliteserien og utland og sånt, kan ikke se deg øynene etter å ha tapt det, så det går bare rett ut. Jeg var med på Universal sin sånn sommerplasserskap. Universal har jo sånn årlig cup på cageball. Ja, jeg har det, ja. Så ble jeg, var en som hadde meldt Abu, så var det en derfra som spurte om jeg ville spille for dem da. Ja. Og da er jeg å merke at jeg får en sånn fyring, altså jeg klarer ikke å skru ned på sånn, dette er bare hyggelig. Ja. Så var en fyr som hadde knuffet på meg hele jævla kampen, og da tenkte jeg bare sånn, neste gang skal jeg helvete, altså, og da bare skuldertaklet den sånn i, altså han hoppet opp da 89 kilo da, sånn. Ja, skuldertaklet den i hoftehøyde, sånn at han bare tok sånn fuckings backflip, og det var bare sånn, det var sånn sug gjennom salen sånn. Og da var han steik forbanna. Men igjen da, samme der, fyren hadde blitt sendt flaksende, men etter kampen kunne gi henne en klem og si sånn, du, det der var litt dumt av meg. Ja, men jeg hadde, så var han sånn, ja, men faen, jeg var jo smakt, ja, greit. Så var det greit, så tok vi en øl etterpå. Ja. Og det er jo, altså det der er nydelig. Det der er fucking nydelig. Jeg blir fortsatt overrasket av meg selv at jeg kan bli så mongo i buret der. Altså, vi kan ha nye spillere med, som jeg kan kveste inn i vant og sånt. Ja, ja. Altså, i sinne, altså. Det er helt flaut. Jeg spilte jo syvende div fotball med Vidar Riseth. Men det bygde monolitten og ja, sammen, ja. Og han tror jeg lå opp sånn midt i en korna. For han er jo sånn, han har vært landslagsspiller, kjenner jeg? Jo, det har han vært. Ja. Jeg tror han begynte som spiss og endte opp noen midtstopper. Ja. Han var keeper også på et tidspunkt. Og han, altså det var sikkert fyr på 17-18 år, som han bare skrelte utover gresset ut på bygdene. Og jeg tror han skjønte... Altså, i det dommeren var på vei bort med kortet, sånn, da ligger jeg opp. Ja. Dette er sånn, ja, sånn kanskje vi... Han gikk av banen, og jeg tror ikke han kom tilbake igjen noensinne. Altså, når du er sånn, ja, du har vært landslagsspiller, og så spiller du 7. divisjonsfotball med gutter, så tar du bare og maltrakterer en sånn 17-åring, så har altså, nappet det litt mye i trøyen. Du kan ikke skru det av. Jeg har aldri spilt fotball med han, men når jeg har vært med bygdommen... Han er verdens fineste fyr også. Ja, verdens fineste fyr. Altså, bli nydelig type, men oppå det, så blir alle primater. Det var sånn, de som, når jeg var på bygdommen og spilt med dem, så var det Morten Ram og Shamar Nerake. Det var de by far de verste. Altså, fy faen, så mye... Altså, og så drittslenging til andre lag. Jeg tror de koste og likte litt også. Ja, men det er jo en slags sosial sadomasochisme de har der. Nei, det savner ikke det med den kroppen her nå. Så det er sånn, jeg kjenner en trening i uka nå. Ja. Det er sånn, det knirker det godt og liksom... Jeg gjør mye pilates da. Gjør du det? Sånn å preache. Det er noe for ikke. Det må starte med. Jeg kjente bare preachen kom hjem. Har du prøvd pilates? Skal vi pilates kompiser? Ja, vet du hva? Jeg har lekt så gjerne med tanke på å starte med noe sånn som det er. Sånn pilates eller tai chi eller noe sånn. Ja. Noe som jeg ikke har i livet mitt da, som er den der...
Det var rolig. Det var akkurat det det var, vet. Det var under korona, tror jeg, og da var sånn, nå skal jeg bare begynne med et eller annet nytt. Ja. Jeg skulle ikke være treningsstudio, og jeg kom ikke inn til NRK og fikk trent der, så jeg sånn, okay, men da skal jeg prøve, skal jeg bli myk. Mm-hmm. Skal jeg få liksom... Jeg er ikke klar for meditasjonen, og liksom pilates, jeg tester ut. Skal jeg gjøre det hver dag i en måte? Det er gateway drug, det der, inn til, til meditasjon og chai-te. Meditasjon har jeg ikke fått det enda. Nei, jeg får det til av og til. Gjør du det? Ja, og det, når jeg får det til, så er det helt sinnssykt. Men hva mener du med når du får det til, da? Nei, når du merker... det er en sånn feeling når du får det til, at kroppen plutselig liksom slipper litt taket, og du merker at du er litt av gårde, da. Mm. Og det har skjedd et par ganger, og det er ganske sånn vilt. Men for de fleste gangene så er det bare sånn, sitter og prøver å roe det ned, og så går det 20 minutter, og sånn, ok. Det var jo litt digg å sitte i det roet litt. Mm. Men noen ganger så har jeg kjent at du faktisk svever litt av gårde, og befinner deg et eller annet sted oppi... Altså deilig. Har du oppi, kommet dit? Hvor mye har du gjort det sånn før du merket at du fikk progresjon på det? Nei, så når det begynte å smelle, så da greip jeg etter alt, sant? Ja. Så da begynte jeg å gjøre det litt da. Litt sånn guidet da. Ja. Guided meditasjon. Hva har du brukt da? Da brukte jeg en app som heter Pusteankere. Åja, norsk? Ja. Pusteankere. Åja, så er gubberokken norsk også? Ja, nydelig. som jeg ble anbefalt. Og da er det sånn, kroppsskanning, og du skal kjenne på ting og sånt. Og så var det noen ganger jeg satt der, så bare, altså, du føler litt at du lettere forstår litt. Mm. Kroppen blir litt sånn nummen og... Og da kjente jeg sånn, når jeg var ferdig da, så var det akkurat som om jeg sovet en liten blund, liksom. Da var det sånn, åh. 20-30 minutter sjekket, eller? Ja, 20 minutter. Ja, så jeg har hatt en gang hvor jeg merket at, jeg brukte Sam Harris, tror jeg. Halvtime eller noe sånt. Og da var det sånn at da skulle jeg komme tilbake til meg selv og begynne å kjenne etter, så bare sånn der, oi, da kjente jeg liksom, at jeg hadde vært borte en liten periode. Ja, ja. Det var ganske dikt, for det er eneste gang jeg har fått det til. Da. Jeg har ikke gjort det kjempe mye. Nei, men det er liksom denne følelsen av at, altså folk sier jo det, at du kan meditere flere år, nesten før du liksom begynner å få, få feelingen på det. Og det skjønte liksom, da jeg begynte å leke litt med det, at i begynnelsen så er du mer sånn snikende, det er følelsen av at du er frustrert over at det på en måte ikke, altså du sitter litt dårlig. Ja, det er sånn. Men så når det funker, så skjønte i hvert fall jeg at sånn, okay, greit, hvis det er dette her folk er ute av det, så skjønner jeg at folk er keen på det. For denne lille... Jeg er keen på å gjøre det nå, ja. Altså. Ja, det er bra podcast da. Hvis du bare har helt kjeft i 20 minutter. Bare for å dra ut episoden, bare sånn, vi må få til å bli 3 timer denne her. Sånn at Stian føler at han var en god gjest. Og så bare sånn der, kjenner du stolen under deg, Stian? Ja. Mm. Begynner på, mer opplegg der. Begynn på fotbladene. Kjenn hvordan fotbladene hviler tungt ned mot gulvet. Så går du opp mot leggene, kjenner at leggene slapper helt av. Så er vi i gang. Det er da som er sånn homoerotisk feeling på det. Hello. Skal fortelle deg om jeg var på koloskopi. Jeg spurte om jeg ville ha bedøvelse, så nei, jeg vil kjenne alt. Har du bedøvelse på koloskopien din? Nei, var det bedøvelse der? Nei, ja, du kan få det. Kan du det? Ja, ja. Nei, det var en... Jeg fikk noe glidemiddel, var alt jeg fikk. Ja, fikk jeg. Det var ordentlig glide. Ja, fikk du forverdig smak. Jeg var veldig, veldig trivelig fyr på Bærum sykehus. Ja. Så, altså, da tenkte jeg bare sånn der... Røy? Ja, men jeg har blitt sånn der, etter at podcasten har begynt å vokse litt nå, så er det sånn der, når jeg møter menn, jeg vet liksom altså, det er kjernepublikum, men i 30-årene bare sånn, ja. Hører han på podden eller ikke? Liksom. Altså, vet han sånn, hvis jeg snakker, så kommer han sånn der, til å si det på slutten et eller annet sånt, så sånn, jeg sitter og tenker sånn, er det en poddlytter som driver og kjører opp? Ja. For din del så er det jo veldig sannsynlig at de vet hvem du er da. Ja, ja, og det merker man, for det er jo sånn når man hilser seg sånn, ja, hei, altså denne... Du ser det på øynene. Ja, og måten de snakker på, sånn. De kjenner det sånn, hei, jeg heter det, det er sånn, ja, se her, ja. Det er litt der, ja. Du vet hvem du er for. Ja, det er du som er ute med ræven, ikke sant? Ja. Ser man det? Hvordan var det kommet på? Jo, meditasjon, har du prøvd sånn pusteteknikk, sånn Wim Hof-greier? Nei, jeg har ikke det. Der har jeg fått ut og svevd litt, da. Det er jo sånn, du trekker inn alt du kan først, liksom, da skal jeg vise det da, med mage, bryst, og så... Helt, så du puster inn med sånn, ja. Så liksom puster liksom, du henter det derfra siste finishen oppe, og så er det sånn slippe litt ut, ikke alt, ja. Og så er det å gjøre det 30 ganger
fort etter hverandre. Så du får et helt, choke deg selv da? Du får et helt sinnssykt sånt høyt oksygennivå i blodet. Og så er det da øvelsen å holde pusten. Jeg synes du bare choker deg selv da? Nei, du får bare sånn otoverskudd. Altså, du hyperventilerer jo på en måte på sett og vis. Ja. Men jeg vet ikke om det er choker deg selv. CO2-overskuddet? Nei, det CO2-overskuddet kommer jo når du har holdt pusten veldig lenge. Og brukt, nei, hyperventilering også da. Ja, ok. Ja. For, ja, for, men når hyperventilerer, da trekker du inn i en veldig... Ja. Med en sånn pose, da får du veldig mye, da får du et høyt CO2-nivå. Ja, det vil kjenne rett, så hvis du hyperventilerer lenge, så kan du gå i en sånn CO2-koma. Ja. Ja, men dette her blir da et ganske stort O2-overskudd. Ok. Så fyller egentlig blodet ditt med veldig mye oksygen, og så da tingen er at du skal holde pusten så lenge som mulig, og du holder pusten ekstremt lenge. Ja. Med veldig lite trening så holder du pusten i 2, 3 og 4 minutter. Det er jo choking. Du choker deg selv. Det er det. Wim Hof-teknikk. Choke deg selv i 4 minutter. Ja, men... Jeg har aldri prøvd det før, eller sjekket ut. Etter det kommer sånn vitenskapen i det, ja. Så begynner jeg, da choker jeg i vitenskapen på en måte, sånn oksygen, CO2-overskudd og alt mulig sånt, så skjønner jeg, ok, altså, sånn, så da, jeg bare holder pusten, sikkert ikke. Men det gjør man, det gjør det flere runder da, og så selvfølgelig er det sånn, i starten så begynner du å ta tiden, første runden så holder du kanskje 1,5 minutt, før du liksom må hive i deg pusten, og så er det en ny runde, så 2 minutter, så er det 2,5-3. Når du havner ut sånn 4-5-6 runder der, så begynner du å sveve. Ja, selvfølgelig. Og du glemmer klokka, du glemmer alt mulig sånt. For du, hjernen din har jo faen ikke noe, har ikke hatt oksygen på mange minutter. Og da kommer det sånn, det villeste at jeg har hørt med flere andre som har fått en sånn følelse at når du da har holdt pusten i 3 minutter da, og så trekker inn pusten, og da skal du så trekke inn pusten alt du kan, holde 15 sekunder og bare presse på det. Og så kommer det da en lyd av en sånn blomstereng. Ja! Det er helt sinnssykt. Det er sånn du ligger på en blomstereng, så hører du sånn bier og sånn, bare sånn summing. Bare sånn, og jeg har en kompis som bare sa akkurat sammen, sånn, får du sånn blomstereng? Jeg bare, ja, jeg får sånn blomstereng. Får du, sånn, får du også sånn blod ut av nesen? Jeg får gjerne min sånn blod ut av nesen, det gjelder deg. Det høres ikke ut som jeg får med deg på noen Wim Hof. I'm drinking the Kool-Aid. Rett hjem og google det. Tjokke med å kjøre bilen. Hvis du skal ha en veldig kva YouTube-kanal nå, så er det sånn at det er ting videoer folk ser om igjen. Så du må starte en sånn, enten pilates og eller meditering. Ja. Folk ser jo de videoene om igjen. Ja, det er sant. Du må lage en sånn, eller altså, hvis du kommer inn på det der barnesangmarkedet, da er du golden. Åja, oh, ja, ja. Du er golden. Nei, ungene mine skal inn der. Se den en gang til. Jeg skal få ungene mine der, så jævla. Ja. Men du, nå føler jeg at vi, nå er vi ferdig. Nå er vi ferdig. Er vi ferdig. Føler du på tørrprating nå? Ja, nå føler jeg det. Nå er vi ferdig. Det er bra. Men vi avslutter da, men skal vi ta bare 30 minutter meditasjon nå? Ja. Ja. Ok. Så, da var det 30 minutter meditasjon ferdig. Det gjorde jeg. Ja, du gjorde det. Nei, jeg følte det var vekk i stedet. Ja, jeg kjente det selv, ja. Du, nå holdt jeg på å glemme det viktigste. Oi. Det aller viktigste. Ja, vel. Kan du gjette hva det er for noe? Gave. Podcastens sponsor. Oi! Comfort balls. Mm-hmm. The ultimate comfort boxers. Har du gått med dem, føler du? Nei. De er ganske digge. Det er jo podcasten sin sponsor. Ja, det, så alle gjester får seg, ja, seg med bokser hjem. Wow, takk for disse comfort balls-bokserne. De har jeg alltid ønsket meg. Har dere sponsor på Nerdelandslaget? Ja, det har vi. Ja? Mm. Ikke noe, hva dere har dere? Komplett har vi blant annet. Kan ikke du hukke meg opp med komplett? Jeg trenger seriøst flere sponsorer. Hvis det er noen der ute som har lyst til å sponsor podcasten, send meg en melding. Det er fælt å si. Ja. Ok, men nå er vi ferdig. Jeg hadde tenkt at vi trenger bare comfy balls. Nå vet du at comfy balls kommer til å bruke det klippet her, for det er veldig. Ja, det er sikkert det. Ja. Du strålende, Stian. Det var veldig godt å se det. Jeg liker så. For tøyste side. Ja. Og det var veldig rart å ha en så både macho og myk samtale i snart 2,5 timer. Ja, det er ikke galt. Jeg vet ikke hva vi har sagt engang, men sikkert nå er det noe cancel-mat inne, ja. Det du spurte meg om, sånn der, du sendte meg en melding et par dager etter vi hadde denne NRK-praten, så er det sånn, for å legge det på, er det noe som skal ha litt ting skal ut her? Ja. Men føler du det her nå? Nei, jeg aner ikke. Nei? Er det sånn som angrer etterpå at du kommer ikke til å sende meg melding nå, kan du sjekke, kan du sende meg opptak? Og, nei. Du er sikker, du er trygg på deg selv nå. Ja. Det er bra. Ja, men nå hører jeg at vi er ferdig snakket. Nå skal vi ha en time off-piss-pratet. Det skal vi. Ja. Greit. Ha det bra alle sammen. Tudelu.